Det er kjempehyggelig da. Ja. Hørte du det med Jan Bøhler? Jeg har ikke hørt den, nei. Jan Bøhler, altså, han koste seg så jævlig. Ja, nei, han tror han ble i 4 timer. Ble han det, ja? Ja, ja. Og så gikk vi, nei, vi gikk ikke, men han gikk og trente etterpå da, for jeg sa at det var noen treningsapparater etterpå til når jeg er her, så han gikk og tok masse en treningsrunde etterpå. Nei, jeg bare hørte Steigan, ja. Og det synes jeg var fascinerende. Ja, han var fascinerende. Det er den jeg har fått mest, aller mest tynt for. Ja, jeg synes det var fascinerende egentlig, og det som er litt sunt, og det som var litt bra med å høre på den sendingen, er jo at vi... hvor forskjellig man oppfatter virkeligheten. Ja. Ja, altså det, og det er jo det som er, og det er litt, det var jo god, du setter deg god tid da, og det er jo, i stedet for bare at du leser en kommentar, eller leser et oppslag, så er det interessant å høre det mer ut. Definitivt. Og det synes jeg var noe av det, så jeg drev å rydde av vaska på ordna og styre, og hadde det her på øret da. Samtidig. Det blir morsomt, for det veldig mange som skriver og snakker om Steigan, spesielt nå det siste halvåret. Men jeg har hatt det gode å se noen som inviterer han og tar en lang prat med han. Altså, som er mye bekyndig til meg til liksom, å håndtere en politisk samtale og så videre, men altså, hvorfor ikke bare ta han inn og ta en lang prat med han, og så spør han ut da? Han er jo helt med på det. Altså, ja, han ordlegger seg jo helt tydelig, så flink til å ordlegge seg. Ja. Og så får man bare gjøre sin egen oppfatning, men når jeg gifter meg, så... fikk et veldig godt råd, da, hun som var fadderen min. Og så hadde hun tale, og så sa hun at det var et godt råd til ekteskapet. Det var at du husk at den andres virkelighet oppleves like reelt som din egen. Mm. Så hver gang det i konflikt, så liksom, for, da, det, kan, jeg opplever ikke at det har vært så mye konflikt, da, men det ser ulikt på ting. Mm. Så jeg tenker, hvorfor er det da ektefellen din ser akkurat sånn på det, og den er akkurat like reelt som den måten du ser på det. Og det er jo interessante politiske debatter og samtaler også. Altså at du tenker på det at en god læresetning, synes jeg da, som jeg fikk av Dagen Elisabeth, som hun heter, at tenk på at den andres virkelighet, den oppleves akkurat like reell. Mm. Og det var det du også fikk da i den sendingen der. Det var hans virkelighet, som er veldig annerledes enn det som jeg opplever som min virkelighet. Men derfor er det jo egentlig en fin plattform da, å sitte og høre på folk, sånn som du... ga han muligheten til, og som du stilte spørsmål, så må folk gjøre opp sin mening selv. Nå trodde jeg du skulle si at Steigan var i bryllupet ditt. Så det... Nei, det var det ikke. Det var litt veldig overraskende. Så klart, noen ganger så har det jo med ektefeller og sånt. Da. Nei, det var ikke det. Det var min mors barndomsvenninne som var fadder av. Da var det hun som sa det der, husk at den andres sannhet kan oppleves like reelt som din egen. Mm. Og, i hvert fall i politikken, så når du... Det er ikke alltid man får det til, da, men hvis man forhandler om ting og diskuterer ting, så er det det å prøve, og det er jo egentlig det man sier hele tiden, prøve å sette deg inn i en andres perspektiv. Og ta den andres byrde. Også sånn, så er det en fin ting, sånn at man skal dele hverandres byrde. Ja, du fikk det der rådet? Nei, jeg så det på en Hollywood-film i går. Gjorde du det? det var mulig at jeg var så sentimental på slutten her, at jeg tenkte sånn der. Og det var selvfølgelig en velskrudd Brad Pitt-film, og så bare sånn, så sa han sånn, i god monolog, at alt han skulle liksom bli bedre på i livet, da, at det sånn, så din byrde skal bli min byrde, og så videre, og så tenkte jeg, ja, det var ikke så snøde kona, så ja, det var fint sagt, jeg har ikke tenkt på liksom, de problemene hun har, skal jeg altså på en måte dele med henne da. Ja, men det er jo sånn det er, når det fungerer, så gjør det da, det er det som er så sørgelig, og når du er folk du er nær, så du merker det er samlivsbrudd, som du i utgangspunktet vet har vært veldig glad i hverandre også, og så blir det i en måte, det her sterke følelsene snur bare, det blir destruksjon da, i stedet for å løfte hverandre. Det er supertrist å miste sånne gode vennepar som går fra hverandre, for det blir på en måte du mister de også som en slags noe du kan finne på med de sammen. Ja, det er en stor, ja, det er en stor, ja, det er en sånn sorg. Ja. Jeg har et vennepar som har skilt seg, og ikke minst sorg for jeg er glad i begge to. Men så er det også sorg med alt det familiære rundt, alle minnene og alle de gode tingene, så må man prøve å huske på minnene og kose seg med det da. Men... Da har vi en stor kostnad. Så håper du liksom at de skal bli sammen igjen, sånn at man kan dra på de hytteturene og få ungene til å leke? Det blir sånn som før. Det er faktisk ikke sant. Men jeg gjorde jeg i starten. Men det er egentlig bare kjærlighet til begge to. Da. Ja. Og de barna som hun er glad i. Og sånt, og så det, men man får bare... være litt sånn... Jeg har jo en sånn læresetning, sånn omskrevet læresetning av... som egentlig var det Anne Enger som begynte med, og så har jeg skrevet om den selv fra kirkefader Augustin. Mm. Så er det fastet i det sentrale, jeg har lagt noen til sånn da, fastet i det sentrale, romslet i det perifere og varme i alt. Og det, egentlig, det må du si en gang til. Altså fastet i det sentrale, altså det som er sentralt da,
For eksempel hvordan du behandler medmennesker, kan det være en sånn type verdi? Mm. Romslighet i det perifere. Politikken så veldig fort gjort at du kan bli litt sånn selvhøytidlig, at du ja, forstår du akkurat det om meg, eller det urettferdig, eller skulle ikke fått en treer, eller skulle fått en femmer, eller, altså den sånn, helt perifere ting. Og varme i alt. Og det egentlig, jeg har det som prøver å ha det som sånn, alle har jo sikkert våre sånne setninger da, men jeg prøver egentlig å ha litt det som ledetråd i relasjon både til venner, om det er i jobbsamlinger, i politikken, og fasthet på det som er sentralt, du må ha noen ting du holder fast ved. Mm. Men pass der, liksom, at du ikke, i hvert fall i politikken, i den rollen jeg er her da, og at du ikke blir for selvhøytidelig og selvbevisst, altså du må være romslig i det perifere, og så må du ligge en varme i bunn. Og det synes jeg funker godt også i sånn for samliv egentlig. Altså det samme lenge, hvis jeg er fastet på er det sentrale som begynner å stå, men romslighet på småting. Kona er mer romslig enn meg, det er mye borte. Men så er det en varme i bunn. Og det her ble jo da sagt for over 1000 år siden. Ikke sånn da, det her var min omskriving av det. Men det var egentlig samme budskap, det er veldig mye rundt Augustin som du ikke skal gå etter, men det er noen sånne setninger som jeg synes er gode. Selvhøytideligheten, den tror jeg altså, folk spotter veldig godt hos politikere, og det kan også være litt sånn en slags, kanskje ikke nervøsitet, men også en sånn frykt for at man skal slippe folk for nærme innpå og sånt også, men det er jo kanskje noe vi forbinder liksom litt med gammeldagse politikere. Det å være litt sånn litt selvhøytidelig, fordi altså, vinduene var færre før, og liksom når du skulle presentere deg ut mot mennesker og folk og hele pakka, så var det de anledningene var det veldig mye færre av, at da på en måte kanskje også politikken også der og ble mye mer høytidelig i seg selv, da. Mens nå er det jo liksom, politikere er jo på alle arenaer på en måte. Ja, han er jo det. Men jeg tror likevel at det er noe sånn menneskelig, det er litt sånn uavhengig av politikken også, at det, hvis du blir veldig mye eksponert, som mange, ja, nå er det jo liksom Instagram-kulturen, eller Instagram er sikkert helt ut av TikTok, det er sikkert ut det også, for alt jeg vet, men altså hele den der kjendiseri og også der tror jeg også det er litt den samme faren da. Altså når du ser speilbildet av deg selv hele tiden, så kan du bli den selvbevisstheten. Så du må være litt selvbevisst hvis du har mye taletid. At du liksom må tenke at hvor er det grensen dine går, hvilke verdier er det du ønsker å formidle. Men at den veldig fort kan gå over i en slags sånn selvhøytidlighet, også en slags narsissisme da, som ligger hos folk. Definitivt. Ja, og derfor så jeg tror ikke det bare hører politikken, det som er litt spesielt politikken er at der har noe så mye makt i tillegg. Så det er mye farligere. Hvis du er kjent for at du er kjent, altså det faktisk er noen som er kjent for nå, det er egentlig det du er kjent for, så er det du har mye innflytelse overfor spesielt sånn som jeg som er tenåringsjenter og sånt, eller ei tenåringsjente. Der har du en stor innflytelse, så det er stort ansvar de også. Men i politikken så har du så mye makt at du skal være enda mer bevisst på selvfølgelig både deg selv, men også på andre. Hvorfor er dette her så viktig? Mm. Er det på grunn av liksom, at egen prestisje, egen ære, den type ting? Eller er det rett og slett fordi du verdimessig mener det er rett? Og så vil jo hele livet er jo sånn egentlig privat og mellom mennesker også, at det er jo en brytning der vi har noen idealer, og så har vi styrker og svakheter som man hele tiden må jobbe med, men så er det enda viktigere i politikken. Eller, hvis du har makt over andre, som i Norge så tror jeg vi skulle bruke ordet makt, men det er jo det man har. Han forvalter makten heldigvis ikke over tid, men han gjør det over en begrenset periode, fordi folk har gitt deg den tilliten, så må du være enda mer bevisst på det. At du liksom ikke, at det ikke går prestisje i ting for prestisens skyld, men rett og slett fordi du mener det er rett. Da. Og der vil vi selvfølgelig, så lenge det er mennesker, så gjør det både feil og gale vurderinger, men at man da også tør å være bevisst på det selv. Ja, det tror jeg er gode ord. Til eksponeringsbiten, så altså, det er jo to måter å eksponere seg på. Det er gjennom ideene sine eller i kraft av person. Da. Ja. Og du ser jo mer og mer, altså jeg tenker sånn, det blir jo litt sånn sidespor, men for min egen del var det sånn, jeg vet liksom, jeg skal begynne videopodcast med det her, og hvis det blir større, så blir det liksom mer fokus på person og sånt. Men jeg har vært veldig nøye på, jeg aldri eksponerer meg aldri for eksponeringsdel. Det jeg eksponerer meg i form av at da er det for, i grunn av dette prosjektet, eller det produktet, eller den tingen, eller den ideen jeg vil ha frem. Da. Så det som den der selveksponeringsbiten for å bli eksponert, enten at du vil ha som deg som person eller merkevare skal opp, det er liksom noe av det litt nye
innenfor liksom eksponeringsdelen av å være kjent da. Ja. Ja, så blir det nok bare altså litt så overfører vi nok også det til ja, barn og ungdom og muligheten til å bli sett i sosiale medier, det er så mye større enn tidligere. Mm. Men lar du ungene men da blir det over, da blir det litt oversett da, egentlig. Lar du ungene være på sosiale medier, og så har de er du streng der, eller har du liksom er det fritt vilt? Nei, fritt vilt vil jeg ikke si, men det var sånn som foreldre flest vel, bevisste helt til nå sier at alle andre har det. Prinsippene går så langt. Sånn prinsippet til et visst punkt. Ja. Så det, men, nei, så jeg tror jeg er ganske så vanlig, men har jo holdt litt igjen, og så har vi mye samtaler om det da. Også, ja. Og det litt fordi at også kona mi jobber med sånne problemstillinger som handler mye om med vold og overgrep og også ting som at det er dessverre der de har brukt nettplattformer til den type ting da. Så, at, så derfor så blir det nok også at jeg tror kona mi er ekstra opptatt av det, litt sånn yrkesskade nesten, for når du jobber med den type saker så blir du enda mer bevisst på rollene dine, eller på, også på sosiale medier. For at du, men heldigvis er det stort sett bare koselig. Men vi snakker mye om det, og også den der likes-kulturen og den eksponeringen, og også det å være kjent. Da. Mm. Fordi jeg har jo tidvis, for den eldste tenkt at hun også gjerne skulle vært med på sånne type TV-intervjuer sånn med meg, eller sånn familieportretter, eller den type ting. Ja. Men det har vi valgt aktivt at de to jentene er ikke eksponert i det helt tatt, og kona mi har vært med på noen sånne offentlige sammenhenger, det er et typisk arrangement. Ja. Da har blitt tatt bilde av, for da velger han jo selv å komme. Men mens hun også valgte da, at liksom politikken er en, måte, en rolle som jeg har, det er ikke så familien har. For det, jeg tror du kan gjøre deg litt sårbar, sånn, spesielt sånn som i vinter når det har vært krevende tider for folk da, og opplevd mye uro, også mye sånn medfølelsesuro, tror jeg egentlig, i forhold til det som skjer i Ukraina, som man også føler går inn på sitt eget liv, og det er jo veldig empatisk med det, og da kan det også bli mer aggresjon mot oss som har mye ansvar. Mm. Da er det en veldig fordel at familien ikke er en del av det. Ja, definitivt. Altså, jeg tenker bare sånn, som en generell regel at det å liksom eksponere barn før, da var det liksom å komme i lokalavisen. Ja. Det var liksom sånn, da var det liksom litt notis ut å spille fotballkamp eller var på liksom skolearrangement, ja. Så var det sånn, det tenkte man ikke over. Nå tenker jeg liksom, det er ganske essensielt at hvis jeg hadde vært ung nå, så ville jeg jo kunne styrt mitt eget digitale liv. Når jeg er 16-18, så har jeg en ganske blank forhistorie da. Ja. Og det kan liksom gå ut på de mediene og være eksponert på den måten jeg føler det er riktig når jeg skulle bli 18 da. Og den muligheten tror jeg ikke veldig mange barn og unge har, for at de blir liksom lagt ut i, de får profiler og egne mobiler, og de har et internettliv fra de er liksom 7-8 år, ja. Frivillig eller ufrivillig, hvor foreldre altså har vært med på å pushe frem, liksom, om de er kjente eller ikke, og noen som er kjente tar jo med seg barna i det her dragsuget, og gjør de kjent i lyset av liksom å være i kraft av datteren eller sønnen til den personen, som virker jo helt ødeleggende, for den informasjonen blir jo blidende og veldig søkbar. Da. Ja, men altså, så tilbake til det du spurte om jeg er mer forsiktig enn andre, så er vi nok det, og det handler nok litt, men det handler litt om rollen. Også jentene mine har nok lagt ut mindre bilder og sånt, fordi at ja, den eksponeringen er så sterk, og så tror jeg også litt for unna ektefellen min. Men det som også er, jeg tror det er avhengighetsskapende, altså tenk for, hvis du ser på sånn, hvis du tenker kort tid, vi har liksom hatt de her skjermene med alle de lys og blink og alt det som vi ser på skjerm. Kan ta generasjonene før oss. Jeg har ikke noe sånn faglig belegg for det, men jeg tipper at vi blir eksponert for mer lys og bilder på et år enn besteforeldrene våre blir på et liv. Mm. Altså, for at det er så enorm eksponering vi har hele tiden. Og, så det er så klart å finne den der balansen. Jeg synes noen ganger det kan være vanskelig selv. Ja. Altså sånn, finne balansen mellom å søke opp et eller annet på nettet til enhver tid, i stedet for å gruble litt over det. Ja. Eller, så blir jeg sånn, jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg blir så mer misfornøyd med meg selv. Det er litt dumt, ja, da. Sånn, det er litt sånn pliktetikk, for så vidt da. Ja. Altså det er litt sånn pliktetikkeren i meg. Det er litt sånn typisk norsk, vet du, så det er litt sånn at plikten kommer litt. Og da får jeg litt mer sånn, føler meg litt mer sånn skam hvis jeg setter time på telefonen. Men hvis jeg har lest en time i bok, da blir jeg litt mer fornøyd.
med meg selv, jeg føler jeg har gjort det mer fornuftig. Så det jo litt sånn, kanskje noen ganger litt sånn hard pliktektikk da. Jeg tror følelsene har helt rett der også, for når du føler å sitte liksom sett tv-serier 6 timer, sitte på mobilen i 2-3 timer, så sånn, det var veldig lite produktivt. Du fikk veldig lite ut av det, og du vet at sånn innerst inne at det der var egentlig, du kunne gjort noe annet du egentlig du burde ha gjort i stedet også, for det var liksom den nærmeste tingen for å kvele den kjedsomheten, eller du burde lage noe mat, eller fikse noe til morgendagen, eller det vel liksom i bunn og grunn at man vet at det pur, ikke underholdning engang, bare la tiden fordrive. Og det det som også gjør så vondt, den realiseringen etterpå, bare sånn, ah faen, så greide jeg liksom ikke å nei. Få den ut av den ettermiddagen her heller. Ja, det som litt trist, vet du, det, før så tror jeg vi fylte litt sånn tomrom med tanke, altså vi satt liksom og ventet på toget eller et eller annet. Ja, vi må jo ha gjort det, for, så vi, sånn, vi satt i bilen med foreldrene våre og kikket ut i vinduet, så vi, noen kunne lese tegneserier i bilen, jeg kunne aldri det, da spør jeg. Ja. Men altså, det er jo bare å se seg rundt i offentlig rom, altså det er jo... Det er trist, vet du. Ja. Men nå tror jeg noen ganger vi føler, kanskje litt sterkt sagt, men at vi fyller tomrom med tomhet. Altså så jager vi bare etter nytt, og så jager vi på, så, jager vi på, så er det mer og mer tomhet på den der Facebook-siden. Ja, det er poesi det der, høres ut. Ja, men jeg er glad i poesi da. Jeg vokste på poesi. Ja. Så det er litt sånn at du bare jager etter annet, og så kanskje finner vi en eller annen... Ja, det er spennende. Nå, kanskje Astrid Tøy har lagt ut noe da, for å ta en av dine tidligere da. Så, kanskje er det en spennende kommentar der. Altså, bare, altså et eller annet da, som du synes er spennende, ja. så leter du liksom rundt. Men det, da er det ille når du liksom går inn på Facebook for å sjekke hva spesifikt Astrid Tøy har lagt ut de siste tidligere. Så altså, han er en interessant person, altså, men da er du hengde på Tøy. Ja, det var litt sånn, nei, det var eller Terje Tvedt da, som jeg ser nå. Nå ser jeg bare på boksamlingen de her borte. Ja. Så at, jeg tror ikke han er på akkurat om han er på Facebook, men... Jo, er han ikke det da? Han er det veldig sjelden. Når han har postet kronikker og sånn, så tror jeg han er ute på der. Altså, ja, for å legge ut, ja. Ja, da og da blir han sikkert sånn oppmerksomhetssøkende type han også, så ser jeg mange likes der. Det er jo... Det er veldig interessant å se hvilke gjester som er altså, lurer på hvor mange som har hørt på og sett episodene. Jeg greier aldri å liksom, se helt hvem som gjør det og ikke gjør det, men som da i etterkant episoden når den har blitt lagt ut, så er de utrolig interessert i tallene dagen etterpå, en uke etterpå, en måned etter det, mens noen kunne ikke gitt meg faen. Bare, det får bare leve sitt eget liv, jeg gjorde mitt beste, og det var en hyggelig seanse, mens noen er sånn veldig på den der feedbacken. Hvordan du har det? Var det bra? Var det bra nok? Det er litt rart det da, det er vi som... Det der lille usikkerheten når du hadde som 10-åring på skoleavslutning, tror du har den med deg alltid, litt sånn, den der, ja. Det er litt sunt også. Ja, det tror jeg, altså nervøsitet er bra. Ja. Men så hadde du, når du kom inn på ting i 2005, ja. Altså, var det sånn type, kan du kjenne igjen i noen av de tingene der da, sånn nervøsitet, prøve å passe inn, man gjør jo ofte sånn der, når man kommer inn i nye miljøer og nye ting, så prøver man ofte kanskje å tilpasse seg litt sånn hva de voksne gjør, holdt jeg på å si. Ja. Sånn, kan du huske noe fra det? Jeg husker første innlegg jeg holdt, i hvert fall. Ja. Jeg husker mye. Altså, for første så vandret det seg veldig på Stortinget i starten. De første 3-4-5 månedene. Jeg følte bare at det kom enorme mengder sakspapir og enorme mengder e-poster og bare rullet over meg. Ja, var ikke det her du jo signet opp for? Nei, jeg hadde jo tenkt å jobbe litt på en måte. Og så følte jeg bare å få den papirbunken fra A til B. Ja. Og lese, for det er noe som på Stortinget har man noe man kaller lefser. Altså det er, Stortinget er egentlig ganske oversiktlig. Hvis man snakker med en folkelig språk, altså alle saker på Stortinget begynner på i Stortingssalen. Mm. Der starter det. Da for eksempel en statsråd kom med en lov da. Det kalles en proposisjon. Så det kom med en lov, en stortingsprop dit og datt. Og så blir den sendt til en kommitté, for eksempel utdanning da. Mm. Og så sitter kommittéen og skriver den mener. Det kalles en innstilling. Og så i stedet for at den kan si at det er en tekst, så sier det er merknader. Det er bare at den skriver liksom, dette mener jeg liksom. Mm. Og så på slutten av en sånn innstilling så skriver man forslag til vedtak. Så det er egentlig ikke vanskelig helt. Og så går det tilbake til Stortinget, og så diskuteres det der, og så vedtas det. Og så er det jo da såpass godt forberedt i komiteene, så det som egentlig skjer i stortingssalen er 97% skuespill på en måte, for det er egentlig alt avklart og diskusjonen, men det er jo viktig, og det er en dannelsestreise, det å bryte meninger i salen, men det blir aldri endret, nesten aldri endret meninger i salen, for det er jobbet så mye i forkant. Det skal folk være glad for, noen kan tenke at det ikke er kjedelig, men egentlig skal vi være glad for det, for det er jobbet så ordentlig med det. Og så er det ferdig. Og sånn er alle saker. Så alle saker som kommer inn i Stortinget begynner og slutter samme plass.
Og det er jo noe flott, for det er åpent. Så alt som så Stortinget er jo alltid åpent. Det finnes noen få unntak, men jeg synes det kan være noe sånn sikkerhetspolitiske, men det er så sjeldent. Men i prinsippet er det alltid åpent, og du kan sitte på galleriet og høre, eller følge på nett-TV, eller hva du har lyst til. Og så går noen sakene, da. Det som er klart, jeg har vokst opp litt med en far som var, eller han var folkeskolelærer en periode, og da husker jeg, og han har forelest mye, og han sa til meg at fremmedord er fremmedgjørende. Ja, jeg skjønner hva han mener. Ja, ja. Så, og de beste foreleserne trenger ikke bruke fremmedord. Mm. De bare går til poenget. Og det er litt sånn i Stortinget også, er det utrolig mye sånn stortingsinnstilling, propper, altså det høres så flott og stort ut. Mm. Men hvis du bare skjærer det hva det er, så, og det var kanskje det jeg slet litt med i starten da. Og så til slutt så tenkte jeg at nei, jeg får bare la det meste gå, så vil jeg jobbe med noen ting. Og det er egentlig tipset til nye stortingsrepresentanter, det er å konsentrere seg om noe og jobbe litt grunnig med noen ting. Sånn er det akkurat med tekst også, er det ikke det? Altså, holde unna fremmedordene, sett punktum i stedet for semikolon, og de tingene der. Altså, det er, altså, så er det virkelig sånn gode tekst, de som får hvor enkelt og effektivt språket er, og du merker hvor godt det glir da i forhold til mennesker som, eller forfattere som, eller skribenter som bruker mye komma, lange setninger. Altså, du må begynne på nytt igjen, for, som du faller ut av. Da. Det er jo en kunst, det der med liksom å uttale seg med skarphet og skrive med effektivitet. Da. Ja. Ja, det er det også. Det tror jeg, nå har jeg faktisk en liten fordel også, for at jeg har ikke dysleksi, men jeg har en utfordring med å uttale lange, komplekserte ord korrekt. Ja. Ja, et eksempel. Det er sånn typisk, vi skal si, konfigurere. Konfigurere, ja. Ja, sånn ja. Også da må jeg ta sats, liksom. Ja. Ja, for å ta... Et ord jeg har slitt med, institutinalus, hva heter det? Ja, sånn ja, det er det. Sånn, slitt, men det får jeg aldri til. Ja, institutionalisering, eller institut... Ja, men altså sånne ord, da. Ja, det var... jeg leste... sentralbanksjefen i England, han uttalte her for noen uker siden, at det kom til å bli, unnskyld meg, kjære lytter, akopalistiske tilstander i verden matvarepriser. Akopalyktisk. Ja, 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 sånne ting. Akopalyktisk. Ja, faen ass, nei, det her var pinlig. Jo, så sånne ord. Ja. Og det er jo litt vondt å ikke klare altså, det. Det er litt flaut, jeg kjenner meg litt varm når jeg ikke greier å si det. Ja, men jeg har bare blitt fortrolig med det da. Ja. Forent meg med det. Men det er faktisk en fordel, for det gjør at du finner ikke på å si det på TV-debatt da. Ja. For da sier du et norsk vanlig enkeltord. Ja. I stedet for å si havrommet, så sier du havet på en måte. Ja. Altså, så det er ikke bare en ulempe. Men jeg vet ikke hva det er for noe egentlig. Men det bare ligger der. Men for å komme tilbake til 2005, altså fra å kjenne litt usikkerhet i stortingssalen, så er jeg blitt veldig glad i stortingssalen. Stortingssalen er en sånn, for alle som ikke har vært der, så vil jeg anbefale folk som er turister i Oslo, for eksempel, eller bor i Oslo, ta seg en tur inn, bare se på salen, for hele salen er så fint formet ut, og jeg synes det er et, han som tegnet det, som var en svenske som heter Emil, så det er lettere å huske det. Han heter Vera det da, men da husker jeg, det er det mulig å huske det, hvis du er en quiz, så hvis du bare tenker Emil, Stortinget, han tegner det, ja. Mm. Ja, men da er det mulig å huske. Den salen er utformet veldig sånn, med at vi sitter ut, altså i en del land så sitter du på en måte inne i bygningen, her sitter jo, hvis du ser for deg stortingssalen, så er det en slags runding. Mm. Og da til en måte, folkets representanter er ute blant folk, så symbolikken i rommet er veldig fint, og så sitter vi jo i Norge sitter vi jo fylkesvis, ikke partivis. Mm. Det er også noe grunnleggende positivt med det, for det første at du representerer et område, ikke bare et parti, men du representerer Hedmark for eksempel da, sånn som jeg kommer fra, at du er en fylkesrepresentant, da kan du veldig fort sitte av siden av den kanskje den er mest uenig med, og har konkurrert med valgkampen. Det tror jeg også demper konfliktene, at vi sitter på den måten, det svenske, i det brittiske, da vi ser det at der er det motsatt, jeg synes det er veldig underholdende å se på da, ja, ja. Vi er morsommere enn det norske, sånn sett, men for et lite land, så tror jeg det at vi sitter sånn, at vi sitter fylkesvis, også er noe veldig fint, og så er jo, hvis du vil ha et kosseri om Eidsvoll 1814-bildet, så bare spør om det løper neste halvtime, så skal jeg få det. men det blir fort et kosseri, for det bildet også er, veldig, veldig fint utformet, egentlig. Så at, men du må trykke på knappen hvis du mener at du skal snakke om det.
Så jeg må be om det her. Jeg føler at det kan bli gjentagende for noen som har hørt det før, hvis jeg skal si det. Jeg har ikke hørt det før, så det, sånn, det blir litt rart å la det henge i løs lufta her nå, så jeg ikke sånn der, altså, jeg går videre sånn fisking, nå. Sånn der, så, men hva med EU-debatten? Ja, det jentene som lurer om de var pen på ungdomsskolefest. Liksom. Ja, jeg pen, på, ja, du pen. Ja. Jeg hører at du har lyst til å prate om det. Så vi, jeg har veldig lyst til å prate om det. Men, jo, det som er... Så man vet jo ikke om du har tenkt sånn, da. Når det var mart, for det var mart på 1880-tallet, så er det jo lenge etter både stortingsbygningen var ferdig, etter stortingsbygningen var ferdig, og grunnloven var skrevet, og Oskar Wergeland som marte det. Men det som er det spennende med det, det er at det er morsomme, en del morsomme ting, da. Først skal jeg ta det morsomme, og så skal jeg ta det alvorlig etterpå. Bakerst ved døra, hvis du ser det bildet for deg, klarer du å komme inn i stortingssalen, og så ser du det store Eidsvoll 1814-bildet. Mm. Det er et av de mest kjente bildene, tror jeg, vi har i Norge. Bakerst i døra så står Nicolai Wergeland. Han var jo kjent for liksom veldig kverulantisk type der, men det er han som har funnet på navnet Stortinget. Så da er det en ting tvil på quiz. Det er litt gøy. Ja, fin. Og så er det, hvis du ser gjennom vinduet bak i salen, så gjør man en ting da, der pløyer man jorda. Det synes jeg er selvfølgelig som bonde. Synes jeg det er fantastisk. Det eneste man gjør i tillegg til å skrive grunnlov. Mm. Det er to ting man gjør i tillegg til å skrive grunnlov. Det er man pløyer jorda. Det, og det, klart, det her var jo også etter perioder med hungersnød og stor matmangel i de årene før 1814. Om det var det som gjorde at Oskar Wergeland malte inn en pløying, det vet jeg ikke. Men det var i hvert fall en ny tid. Ser du den bakerst her nå? Det er for lite format her. Da. Hvis du ser det, det er en sånn... Det er tilpasset litt, det juksa litt nå. Der sitter den pløyer. Den går og pløyer med seg. Ja. Og så ser du jo Nicolai Wergeland står i døra bakerst der til høyre. Ja. Der står det med en prest. Den var jo presten i Eidsvoll. Ja. Så står liksom hodet der, der. Ja. Ja. Og så hvis du da går videre, så ser du da på første rad der, ja. Ja. Så ser du på første rad, så ser du den som sitter og ser ned. Ja. Og vet du hva han driver med? Der, ja. Der. Ja. Han er hedendagsrepresentanten. Og vet du hva han gjør? Nei. Snuser. Så det er det vi driver med nå. Trykker skrå eller et eller annet. Så det er det vi driver med henne fortsatt. Så, så han kjeder seg sikkert litt. Da. Så han har da tegnet at han driver og sitter og snuser. Det høres kjent ut for en som representerer Hedmark. Jeg snuser ikke da. Nei, det er så utrolig detaljert. Og så, nei, men så er det jo det som det går over til symbolikken da. Altså det åpne vinduet var jo det med altså, ny vår i land og pløye jorda og sånn. Ja. Men så en annen symbolikk, han som står, det kalles grunnlovens far, falsen. Mm. Han står og leser opp da utkastet. Så kommer høydepunktet i denne historien, som nå har han brukt så lang tid på å komme til. Det er Kristi som sitter med rødt der. For hvis du ser øyet hans, det er han som sitter, står og sitter av siden av falsen. Ja, her? Ja. Ja. For det øyet hans, de går jo da ut fra grunnlovsforsamlingen og ser inn i vår tid. Og det som er så fint, er i stortingssalen så ser de øyet ned på stortingspresidenten, bort på statsministeren og ut på folkets representanter. Så øyet hans ser dagens president, ser statsministeren, ser folkets representanter og ser opp på slottet. Og på alle pultene i Stortinget så ligger grunnloven. Det ligger en liten trykk, jeg tror ikke folk leser det, men det er en trykt utgave av grunnloven på alle plasser. Og det som jeg velger å fortelle videre til alle som kommer på Stortinget, så jeg tror etter hvert det kommer til å bli en sånn sannhet, for jeg forteller til alle hele tiden, det er at symbolikken i bildet, for meg i hvert fall, er sånn at nå har vi gjort jobben, altså de på Eidsvoll, snur falsen seg rundt, ser inn i vår tid. Mhm. Og nå er det dere da, som er så heldige å sitte her i 4 år, og skal prøve å gjøre ting litt bedre. Forvalte arven litt bedre. Og det som er det unike er at Norge har jo, det har vært litt ulike syn på det, men Europas lengste sammenhengende grunnlov i daglig bruk, eller verdens nest lengste, USA er lenger. De andre har liksom blitt endret så mye underveis. Jeg tror San Marino eller sånt nå. Så derfor så er det litt sånn diskusjon om noen av de småstatene som har det. Men jeg liker å se på det bildet som at vi er en del av en lang, lang rekke. Og at de som sitter på Stortinget nå, da, eller sitter i regjering, sånn som jeg gjør, at vi forvalter en arv, og så er hele oppgaven her prøver å gjøre ting litt bedre. Mm. Og så er det neste generasjon som skal gjøre det. Og derfor så er det... Bildet er så flott, for nettopp den er at Kristi snur seg og ser inn i vår tid fra sin tid, og at det er de grunntekstene som lå til grunn for grunnloven, er fortsatt det som ligger til grunn
for vårt styresett. Og hvis du vil høre mer om bildet, så må du bare si fortsett. Gjerne, altså nå du on the roll her. Jeg synes det for snev at ikke, altså, fordi jeg husker det lille jeg husker fra skolen selv, jeg var liten og vi lærte om det her, så la vi veldig lite vekt på hva som skjer i bildet og i kunstverket. Er det noe du har filosofert fram selv det her? Jeg har sett i mange timer i Stortingssalen og sett på det bildet. Ja, gjennom mange tunge... Ja, i stedet for å se på skjermen og se på Facebook, så hadde jeg ikke følt at jeg bare... Men så har jeg jo følt med og sett på det bildet. Og også diskutert med... I starten jeg kom på Stortinget, diskuterte jeg som en sånn eldre guide. Mm. Som hadde vært guide i Stortinget mange år om bildet. Og så former jo selvfølgelig litt historie til bildet, men også hvordan vi snakker om det, og hvordan det tolkes i vår tid, riksforsamlingen. Men det som også er fascinerende med bildets historie, da, er jo at jeg ser liksom sånn for meg litt sånn bildet, at Kristi følger liksom med, han var der når kong Håkon har vært der, han var der når kong Harald har vært der, han var der når kong Olav var der i 1905, har vært der liksom alle de her store historiske hendelsene, han søtte og sett ned på oss, eller bort på oss. Og så var det 5 år, så var han borte. Og da var det bokstavlig talt mørkt, for det tyskerne, de tok også hentet et sånn stort rødt forheng. Så han var til stede i rommet, eller Geisfossbena var der, men de hang et stort rødt forheng foran det, og foran det taket kanskje. Ja. Så den perioden så var de var til stede, så ånden til Eisholdsbjørnene var bak, men det var sånn dekt med mørke da, i 5 år. Og så ble det tatt fram igjen da, heldigvis ble det ikke ødelagt eller ramponert, eller gjort noen sånne ting. Men de kunne jo bare tatt det ned eller ødelagt, eller husker det? Ikke så vidt jeg vet, så var det ikke noe, hvis det en historiker her som vet at det feil, så får de sende meg en e-post, men jeg har ikke hørt at det har gjort noen skader i det hele tatt. For slottet gjorde det noen skader. Mm. Satt på vannkranen og lot det renne. Altså. Gjorde det, ja. Gjorde nazistene mye sånn type ting som ble vært sporet på Stortinget, ramponert eller behandlet i Stortinget respekt? Jeg tror ikke det, altså det kan jeg litt for lite om. Men lagtingssalen, altså, sånn, altså det som er litt rart, dette her blir jo en tale, eller en snakksamtale om Stortinget, da, men lagtingssalen brukte dem jo til både fest og moro og rettssaker og alt mulig. Ja. Og den ble bygd om, eller ble kledd inn, jeg skjønte, med mer sånn mørke trematerialer og sånn av tyskerne. Mm. Og så brukte jo Terboven det som kalles Eidsvollsgalleriet til sitt kontor, har jeg også fått meg fortalt. Men tilbake til noen lyser, da, så synes jeg det bildet er et... Vi vet jo ikke, altså han brukte jo enormt mye tid på det, han, Oskar Lagerman, brukte 3 år på det, tror jeg. Jeg husker helt feil. 3-4 år. Og det er jo veldig mye sånn portretter, sånn, han har jobbet masse med å finne portrettene av de ulike personene, for han var jo ikke der i samtid. Men den der symbolikken med at Falsen leser Kristi se på deg, som var da, ble også Stortingets første president. Jeg liker den, og jeg liker hele tanken om kontinuitet, ikke minst når vi begynte med sosiale medier og det som vi... begynte med at alt er så omskiftelig. Mm. Og det er godt at det er noe som er bestandig. Og da mener jeg at grunnloven er noe bestandig. Og at vi i et samfunn sånn som det er nå, når ting er så, går så fort, så tror jeg det er viktigere og viktigere å ta vare på noen sånne bestandige ting. Før hadde vi sånn statskirken, og så kanskje mye mer sånn felles tro på det. Mm. Mens nå har den fått en mindre plass, da. Litt ganske interessant, de selv som ville det, egentlig. De har selv sørget for at de har fått mindre plass også, men altså, det er i hvert fall noen ting som begynner oss sammen. Jeg mener at vi har et ansvar, da, vi som har makt og ansvar, for eksempel arven fra Eidsvoll, at vi jobber med det for å ha sånne felles knutepunkt. Men var du imot å avvikle statskirken, eller? Jeg var jo blant de som var imot, da. Ja. Jeg er jo en konservativ mann. Hva er konservativt og hva er radikalt? Det er en stor diskusjon. Ja. For noen ganger er det å være radikalt veldig konservativt. Men sånne ord, det er noe av det skummeleste du kan bruke, fordi at folk legger så mye i det. Det er veldig enkelt, og det er veldig sånn, du ser jo på alle de type stemplingsordene som har kommet nå, liksom for å, egentlig, liksom, jeg tror folk er jo veldig i tiden med det med nettaviser, at man trenger en veldig kjapp avklaring på hvilken side politikere folk står på når det kommer til visse saker. Da tror jeg det her enkle stemplingsordene er veldig lett å forholde seg til på hvor folk står enn. Ja, det er veldig skummelt egentlig. Men jeg tror det er veldig viktig for et samfunn da, at vi prøver å finne noen ting som er bestandig, som vi kan stå sammen om over tid. I hvert fall en sånn, veldig mye sånn, tempo, så må det være noen ting som gir rammer, da, som jeg velger å kalle
bestandig, da, som grunnloven, styringssystemet, Stortinget, ja, det gir jo mening til det du... slottet, monarkiet. Ja. For det er altså det jeg tenker på, sånn der, ditt eget politiske prosjekt og karriere, om du som setter deg som sånn veldig klare mål, at hit skal jeg om 10 år, dette skal jeg gjøre om 15 år, dette skal jeg gjøre... at du setter vel, eller at du på en måte har et, skal vi si, et ganske romslig, flytende politisk liv, hvor du tar visse perioder av gangen, og kanskje til og med også forandrer et politisk prosjekt underveis fra 2005 til nå, at du er, det familie og grunnloven og Norge er det bestandige, og politikken er litt mer romslig. Ja, men heldigvis, det tror jeg er noen fordel med å leve, da, at man, det var Abraham Lincoln som sa det, jeg tror det var han som sa det, okay. I en sånn debatt, så han skiftet standpunkt. Og så sa han, jeg gikk mye for en mann som ikke er klokere i dag enn han var i går. Så han kan ikke skifte standpunkt hele tiden, men at man justerer litt, at man erfarer og så justerer. Så tror jeg, det er for min egen del i hvert fall, jeg vet ikke hvordan det er for deg, men det blir mer og mer sånn, jeg håper i hvert fall at det blir mindre og mindre dømmende for feil. Så folk gjør. For jeg synes det er noe annet, det er litt sånn, noe av det litt sånn skremmende utviklingen, og den der viljen til å... Altså hvis du leser Nytestamentet, så er jo noe av det mest fascinerende, altså det som er fascinerende med mange av de der historiene, og det må man bare klare å huske på, om man har tro eller ikke tro, hvis man leser historier som har overlevd i mange tusen år. Så man tenker noe sånn intellektuelt, da, hvis man tar bort alt på trosdimensjon, hvorfor er det noen tekster som klarer å leve i tusenvis av år? Og jeg synes noe, den jeg liker best, selvfølgelig, det er jo bryllupet Kana, for jeg ble vant til vin, og det var på dag 3. Det var for narspillet, liksom. Da kan det beste vinen, det er et bilde som det svake mennesket kan like, men det er jo ikke det jeg skulle si. Men det som er noe av det mest fascinerende lignelsen som alle har lest eller hørt om, den som er uten synd kastet den første stein. Lignelsen er jo veldig brutal, for den er jo fra et veldig brutalt samfunn. Altså, det var en kvinne som var tatt i såkalt hor, og så skulle hun steines forferdelig. Det er jo, sånn er det jo noen plasser fortsatt. Yes. Helt, helt forferdelig. Men lignelsens poeng er jo ikke det, for det var jo liksom en normalitet at man gjorde det. Og så var jo, men lignelsens poeng var jo at det var steining, og så kommer da Jesus da, inn i lignelsen, og den som er uten synd, så kaster den første stein. Så kommer det som jeg synes er det mest fascinerende poenget med lignelsen. Og de eldste gikk først. For at, og hva, sånn som jeg leser det da, de eldste gikk først. Jo, for de eldste, hvis du har levd ditt liv, så vet du at du gjør så mye feil. Mm. Det var ikke de yngste som gikk først, for de er ofte mest rettroende og svart og hvitt, og selvfølgelig liksom fordøm. Men de eldste gikk først. Og det er, liksom den der, og det, er det som er litt sånn skummelt også i den der sosiale medier, tidsalderen vi lever i, og nettaviser, da, det var jo, når jeg kom på Stortinget, var det nesten ikke nettaviser. I 2005, en helt annen virkelighet. Det er at viljen til å ikke være det eldste, det er å være det yngste, at de bare fordømmer med en gang, har blitt så enormt sterk. Og der må vi liksom klare å ha, prøve, i hvert fall vi som har samfunnsansvar, at vi må prøve å holde litt igjen. For viljen til fordømmelse, men det var ikke det du spurte om. Det her var langt ut av det du... Ja, men det er fint spor. Jeg har også tenkt på det der, altså det er en veldig nådeløs tid for å gjøre feil, og jeg hørte du har pratet om det i andre podcaster også, jeg synes det er veldig interessant. Det er jo kommet til en slags sånn, en motgift til det også, sånn type at når presset blir så voldsomt, at liksom, hele nyhetsbildet, Twitter, reportere, og at politikere trykker på politikere når det først gjør en feil, det kan være en liten feil, stor feil, så er det da altså visse ting man gjør. Man kanskje går til en PR-kommunikasjonsrådgiver og lærer seg hvordan man skal legge seg flat, eller at man sykemelder seg. Ja. Så jeg tror folk flest synes det er en sånn uting, spesielt ikke hvis det er sånn helt ekstreme ting, så er det sånn veldig sånn lett veit ut for politikere i forhold til kanskje mange andre samfunnslag, at man sykemelder seg, så er man ute, så er man liksom skånet for, skal vi si, debatt, svare for seg i en viss periode da. Hvis det er inn på den samme tingen du tenkte på. Jo da, så er det som er veldig viktig også sånn, i journalistikken, er at man også er bevis på at man i stormen så blir alle sånn kast stein eller fordøm da. Men så vil man jo ikke ha maktpersoner som ikke har feil. Ja. Altså, da vil jo ikke, du vil jo ha folk som har levd et liv, som har tabba seg ut, som... Jon Dilletun var jo kjempepopulær som KrF-politiker fra Vest-Agder. Ja.
Og tror var diktig alle leier. Sikkert noen som ikke likte han, og sånn er det jo alltid. Mm. Det noe, han hadde jo mye makt periodevis. Men han hadde jo suttet i fengsel også, altså, i sin tid. Mm. Men jeg tror ikke de gjorde han til en dårlig politiker. Jeg tror de nesten gjorde han til en bedre politiker. Altså at han hadde levd livet, sett andre sider. Mm. Sett at det, vi mennesker, vi er sårbare. Og vi ønsker, vi må liksom, når vi bruker det, nå har vi sånn, de ordene vi bruker nå er jo sånn religiøs dimensjon på det, men vi ønsker liksom nåde, altså nåde er jo litt sånn, nåde er litt skummelt ord også, for nåde kommer litt fra nåde av Gud, men hvis du tar det i vår moderne setting da, mm. altså litt romslighet da, ja. Med hverandres svakhet og styrke, men selvfølgelig så må du da være, i den romsligheten så må det være noen grenser da, mm. makt over Trump, altså den som du klarer, men det er dessverre da i medielogikken så er det noen ganger vanskelig å stå opp for en annen også når det stormer som verst, for at det er veldig lite, er det for lite rom, for, det er litt rom for nyanser. Ja, hvorfor er det så få politikere som backer liksom, eller henger om sine kollegaer når det først liksom røyner på? Det er, man står litt sånn alene ofte, virker det som? Når du ja, gjør egentlig det. Nå får jo andre... Andre vurderer hvordan jeg har opptratt i de rundene. Det er ikke jeg det beste til å vurdere, for jeg er selvfølgelig subjektiv. Det vurderer meg selv. Men det er i hvert fall et ideal at man må huske på det. Så klarer ingen av oss å leve helt etter idealene våre. Men noen idealer bør vi ha. Og så tilbake til det du spurte om i sted, det med ambisjoner liksom for sin egen del. Så selvfølgelig hvis du er partileder, så føler du ansvar også for at partiet ditt skal få gjennomslag, og du skal gjøre god valg og alt det som fører med. Men det som er en, jeg synes det er veldig sånn, det som for meg er veldig behagelig, det er å tenke på at jeg skal ha et langsiktig perspektiv, skal gjøre det jeg mener er klokt da, mm. forhåpentligvis. Men at det er litt sånn, du har valgt for 4 år, mm. og så har du tillit, og så en dag så har du ikke tillit. Og da gjør du noe annet. Og det er liksom, og det, for meg, så, noen finnes sikkert han kjempeuro av det, for da tenker jeg, liksom, hva skjer da? Mm. Men jeg synes det har vært en sånn fordel egentlig hele veien. Kanskje i første perioden da, kjente jeg var veldig nervøs for det med gjenvalg og alt det greiene der. Også i valgkampen så er det selvfølgelig, for å stille valg og det sårbare og sånn. Men sånn i mellomvalg da, så gir det en veldig sak sånn, jeg synes nettopp det der, noen synes det høres veldig rart ut på den 4-årsrytmen, men jeg synes det er noe fint, for at du, jeg begynte på denne Eidsvoll-spillet, det er en langsiktig generasjonsperspektiv, men at du tenker at du forvalter bare en arv, du måtte skulle gjøre en jobb en viss periode, og så er det andre som forvalter arven etter deg, og da er det sånn. Så det, men jeg mener klart, jeg har, alle tror jeg som driver politikk har ambisjoner, men det er godt å ikke ha uro, for jeg tror noen har uro for hva, men det er for at jeg har andre prosjekter, og jobber med andre ting, og har alltid likt å gjøre det. Så det kommer jeg til også at den dagen jeg er slutt, så er det med politikken, så er det andre meningsfulle ting man kan få lov til å drive med. Men du har ikke sånn sett for deg sånn at du som skal bli statsminister en dag, at er det går, eller går alle liksom partiledere? Jeg prøvde jo på det. Ja, men så på så tidlig stadiet da, altså på, ja. Altså på det stadiet du nevnte nå, ja. Så er det jo helt åpenbart at det var et tema, men altså man går ikke liksom... Altså, setter du deg liksom så klare politiske mål, nei, eller er det? Nei, ikke helt. Jeg hadde ikke noe lyst til å bli partileder heller, og det tror jeg var en kjempefordel. Ja. For at, jeg tror det var en av grunnene for at jeg ble partileder, faktisk. Mm. Fordi at jeg hadde ikke hatt noen ambisjoner om det, jeg hadde bare ambisjoner om å gjøre en god jobb, og så tror jeg også det var en fordel fordi at mange beskrev meg som en overgangsfigur, og det var en som skrev at jeg hadde charm som en Cash Pink, blant annet, at det var liksom ikke noe håp. Så jeg tror ikke det alltid er en fordel heller å være blant de som alle har sterkest tro på. Mm. Så at, men sånn sett er jo akkurat mine tanker om meg selv, det er jo mer eller mindre vintersangen, det er interessant for meg selv, men altså at det er mye tilfeldigheter, så jeg har fått lov til å være heldig, og få lov til å fylle de ulike rollene som jeg har fått lov til å få, og det er et privilegium, selv om det er selvfølgelig mye jobb og mye sterke ord, og overraskende sterke ord folk kan velge å bruke, men også veldig mye vennlighet. Til det politiske prosjekt, altså, du har jo snakket med andre podcaster som jeg har hørt på litt sånn i forkant, at du er veldig opptatt av norsk historien, altså gjerne politisk historie, du er opptatt av Wergeland, Welhaven-konflikten, du er veldig opptatt av Johan Castberg. Ja. Det er litt spennende, synes jeg, for det du sa vel, det var jo drivkraft, og du sa det, hvor du bare kom litt inn på det før du bytta tema veldig fort, det var nesten alle konflikter går i sirkel, som jeg synes var et interessant poeng.
Hvor du, også, du har tydeligvis lest veldig mye om skal vi si, hva som har skjedd på 1800-tallet, åpenbart med Eidsvoll-bildet her i stedet. Men hva er det liksom, er det skal vi si, mye av ditt sånn politiske innhold og prosjekt, er det basert på mye av det du har lært fra norsk historie på 1800-tallet? Ja, og folk du snakker med selvfølgelig, og hører på hva du leser. Ja. Men det som man må huske på er jo at den rettestolen vi har, altså, når vi skal se fremover, så er det jo historien gjentar seg aldri sånn, det skjedde for 5 år siden, og så skjer det akkurat likt nå. Det er ikke sånn, det er alltid, den rimer, er det ikke det ja, rimer, Mark Twain sa? Ja, det kan godt være den rimer, ja. Men du får lære veldig mye av historien. Mm. Og så er det mange av de samme konfliktene som går igjen og igjen. For eksempel nå så er det jo for å ta Johan Kasper, da, så var jo diskusjonen hans veldig om nasjonalt eierskap kontra ikke nasjonalt eierskap. Mm. Skulle man statlig gå inn og regulere det med lov, at man skulle visse naturressurser skulle høre fellesskapet til. Og da var det vannkraft som var den mest kjente, som vi måtte tenke på nå med konsesjonsloven og hjemfall. Det var jord og skog som var det første. Da kalte jo datidens høyre, kalte jo det panikklovene, det er mest kjent for, hvis du googler det, så er det panikklovene. For det var panisk, liksom, at det bare panisk skulle sikre nasjonalt eierskap til det her, så det var panikk da. Og det er samme konflikten nå, synet på nasjonalt eierskap kontra på en måte, det frie markedet. Mm. Jeg har tro på markedet, men så mener jeg at man må ha noen reguleringer, for eksempel altså nasjonal kontroll på en del ressurser som gjør at vi får brukt de til å løfte mange. Da. Og til da er det best å ha nasjonal kontroll på det. Men det der er en konflikt som vi har diskutert i Norge i 100 år. Mm. Og så vil du se at det er mange av de samme partiene. Venstre er bare et annet parti, sånn som jeg ser det da. Men et annet parti, hva mener du? Jo, så det er liksom ikke Venstre anno 1906-7, den perioden der. Mm. Og Venstre nå, Venstre har alltid hatt brytninger da. Ja. Og mange partier har gått ut av det, Senterpartiet i sin tid. Det var mye, når vi ble opprettet, så var det mye Venstre-folk. Så det har vært mange sånne avskalinger. Mm. Mens nå har det blitt en veldig sånn, sett av mitt ståsted, mye relativisme og rein liberalisme, sånn i negativ forstand, sånn som jeg ser det da. Det er mye bra venstrefolk altså, men det er ikke det. Det er ikke helt å forsvare seg, og det er veldig bra at vi har brytninger, men for eksempel jeg hadde en debatt siste uke om at alle dager skulle begjøres røde, alle røde dager skulle, folk kunne velge sine egne røde dager, for eksempel. Mm. Da mener jeg at liberalismen, da blir det en sånn karikatur av seg selv, for da blir jo samfunnet fullstendig uten struktur. Mm. Hvis alle barn kunne si at akkurat den dagen skal jeg ha fri. Og, altså da, er det alternativet, da? Ja, de sa i hvert fall det. Jeg tror ikke hun mente det egentlig, men hun sa i hvert fall det når jeg møtte en debatt, at man også kunne, hvis, sa, ja, men hva skjer med den, hvis du jobber på en rød dag i dag, så får du jo ekstra overtid. Mm. Hvis du jobber da på pinsen, da, så får du ekstra overtid hvis du jobber på mandag. Det jobber helsevesenet, for eksempel. Men så sa han, ja, men det, da kan folk velge sine egne røde dager. Mm. Jeg vet ikke hva ville skjedd da, ville alle tatt fri på røde dager, i hvert fall. Så det ville bare være å øke lønnen da. Men så det er bare sånn, jeg tror ikke det var gjennomtenkt nok da. Vi trenger noen struktur da. Jeg synes ikke det er gjennomtenkt nok. Hvis det kom et forslag med det, i det vi står i det akkurat nå, hadde man foreslått det på et tidspunkt hvor man ikke liksom, for det er jo akkurat i år, i denne mai måneden her, så har det vært litt sånn, plutselig er det en haug med fridager, sånn ja. Der, så ramler det ned, og så blir det sånn, oi, det er plutselig fri i morgen, og det er jo helt kaos det her, ja. Det er helt merkelig det her, vi burde bare kvitte oss med, for sånn, hvis man foreslår det i en tid hvor man ikke, det er liksom litt sånn samtidspreg over det, altså typ at man har fått en fiks idé i at man står i masse fridager nå i mai, ja. Ikke det at man har kanskje gått og diskutert det her over 2 års tid, eller ja, man tenker på lenge, det er veldig sånn impuls. Det er veldig impuls, og så er det, synes jeg det er fullstendig, ja, nå var sterkt ord da. Jo, jeg mener det egentlig da. Det er det som er dilemma når du snakker så lenge, for å si det du mener, jeg synes det er fullstendig historieløst. Ofte noen dager så legger jeg sånn statsrådfilter på meg, så da demper du, da i stedet for å si fullstendig historieløst, så sier du historieløst, liksom, at du legger den type... Og så synes jeg bare hele ideen at det ikke skal være første juledag, eller, som også den mente da, det er bare så virkelighetsfjernt. Som, og så tror jeg vi også gjør barn og barnebarn en veldig bjørntjeneste, hvis det ikke er noen ting som er gjentagende å forstå. Selv om du ikke har en religiøs dimensjon i det, så tror jeg det, som mange ikke har, så tror jeg nettopp også forstå det samfunnet man lever i. Amen. Ja, jeg er helt enig. Og jeg tror ikke det er mindre viktig, det er, mer, det er derfor jeg får monarki også. Mm. For at det er sånn intellektuelt, så kan man diskutere det. Men så er det nettopp... Jeg synes jo... jeg hørte en gang at definisjonen, det var han... ikke Bernt Årdal, men...
Hagtvedt. Hørte Bernt Hagtvedt, meningssterk professor. Han sa en gang, han var unnskyld meg hvis han hører på, at definisjonen på konservativ politikk er gradvis kunnskapsbasert endring. Altså gradvis og kunnskapsbasert, og så endring. Og derfor så mener jeg en del ganger nå, når man snakker om konservativ politikk, så har han glemt det. For det er, det var min kritikk mot Høyre mye når de styrte, at det var hverken gradvis eller kunnskapsbasert, det bare var endring. Og, der, og det mener jeg radikal politikk da. Ja. Men i hvert fall med monarkiet da, så det er jo, der er det nettopp, for det første så har vi den folkevalgt monarki da, 1905, så med Kong Håkon. Men det der, det fungerer. Det binder oss sammen. Det har begynt å bli noe bestandig, for det er generasjon etter generasjon. Og da er jeg bare imot å endre det. Altså, sånn, hvis du tenker sånn praktisk, da, i stedet for å tenke på alle de følelsene rundt, så er det bare det praktiske. Det er et system som fungerer, det begynner oss sammen, det skaper historie, det skaper forankring. Kong Harald fyller det rommet som nasjonalt samlingspunkt når nasjonen trenger det. Og det tomrommet, og så det også endret et sånt system som fungerer så godt, det er altså et sånt, ikke ta den følelsesmessige dimensjonen da, det er jeg bare imot. Og det er jo i klassisk konservativ tenkning. Hvis du tenker sånn, at liksom, når det fungerer godt, hvorfor endre det? Og så synes jeg det er veldig fascinerende med Kong Håkon, hele historien. Du vet at kongen sa nei to ganger? For at det er kongen, vet du. Nå må du bare stoppe meg, men i norsk heltehistorie så var kongen, altså det som var noe mest fascinerende med krigsutbruddet var jo sett fra et hedmarksståsted, selvfølgelig. For at det skjedde jo mye spennende i Hedmark de dagene. 9. april, at de dro på over til Hamar. Festiviteten. Alle har hørt historien om hvordan Johan Nygaardsvold mistet alle nervene. Det er ikke vanskelig å forstå at de kunne få lagt nervesammenbrudd. Det er kanskje et sterkt ord, men altså alle har lest det, så folk kan gjøre sin egen oppfatning. Drar derfra til Elverum, fra Elverum til Nybergsund. Men no, der kommer jeg til Kong Håkon da. Det var veldig kjapp historie. Det som er noe av det mest fascinerende, det er når Kong Håkon da reiser til Elverum og drar tilbake igjen til Nybergsund etter å ha møtt det tyskerne sendebud da, i Elverum, på Elverum Folkeskole. Reiser tilbake igjen til Nybergsund og lese statsrådprotokollen. Altså det å lese hva som faktisk står. For da var det, jeg tror det var kirke- og undervisningsministeren som skrev protokollen. Det hadde ikke sånn kjempesekretariat som vi har nå. Jeg husker ikke helt ordet da, men sånn som jeg bare gjengir det sånn muntlig, så står det at Kong Håkon sier at, at han ble bedt da, om å sette inn Quisling. Og det er i strid med Stortinget og folkets vilje. Så hvis regjeringen vil det, så abdiserer jeg, trekker jeg meg. Det er liksom nesten sånn, hvis dere googler det, så tror jeg det er nesten det akkurat ordet, ikke helt ordet, men det er en strid med Stortinget og folkets vilje, og hvis regjeringen vil det, så tar jeg konsekvensen og trekker meg. Det er kongens nei. Som vi har måttet ha sett på film og sånn. Veldig kjent. Men det som ikke er så kjent, er at kongen sa nei en gang til. Dette var 10. april, og det er, også hvis jeg husker helt feil, så var det 8. juli, så var Stortingets presidentskap, under sterkt press av tyske konstitusjonsmaktene, at kongen skal abdisere. Og igjen, og det var da fra London, så sier da kongen nei en gang til. Og det som er det fine med det da, hvis du tar norsk monarkihistorie, som jeg tror gjør at vi er så glad i monarkiet, er jo at den folkevalgte kongen vår, da, som Kong Håkon faktisk var, klarte da på det aller, aller mørkeste punkten i norsk historie, også da i juli 1940, Så klarte han å stå opp da. Og det som var, det var helt ufattelig menneskelig vanskelig for de som var i Norge, for altså, det er rett å se hva som er rett vurdering i ettertid, og veldig vanskelig noen ganger å se det i samtid, men det er jo Kong Håkon klarte begge deler da. Og det tror jeg også er en av grunnene for at kongehuset står så sterkt, fordi at de tok seg rette valg, eller Kong Håkon tok seg en veldig rette valg når det sto på som aller aller verst. Det er et godt eksempel på hvorfor jeg, det jeg da finner problematisk med kongehuset, er ikke nødvendigvis liksom alle de her, skal vi si, pengene, at det er gammeldags. Altså, for jeg er jo en
skal vi si, en konservativ velger, skal vi si da, ex-høyre velger nå. Så da, da blir Trygve interessert der. Men nok om det. Det jeg så tenker er liksom med... som en konservativ som alltid har sånt ting som kongehuset har alltid blitt mer og mer sånn, skal vi si, åpen på det, litt sånn som for å være en sånn ung, naiv ateist, at du har spått sånn, nei, jeg ikke ateist, da. Blir litt mer interessert i kristendommen. Så altså med kongehuset har jeg tenkt sånn, det som er liksom det største problemet mitt der, er kontinuiteten, at man er, det er som på engelsk heter monarchy dies, at man er veldig prisgitt hvilke barn disse realitetene får, da. Og det er ikke nødvendigvis, vi har vært åpenbart ganske heldige med avkommet i de siste rundene, med oppgående, godt oppdratt og skikkelige mennesker, men man er jo prisgitt at det ikke kommer liksom en eller annen forferdelig person opp i neste ledd, da, som gjør at hele skiten rakner, da, i liksom forferdelse, i skandaler, i fyll, sex, vold, altså bare sånn, du aner ikke hva som fremtiden kan bringe, og det er liksom det såre punktet innenfor monarkiet, som jeg bare sånn der, man er veldig prisgitt en god kontinuitet, da, av arvinger. Ja, det er ingen tvil om at man er det. Nei, det er helt sant, og så det er jo mange sårbarheter i, det er jo egentlig alle styringssystem, men klart, det her er jo, men sånn som det fungerer nå, så er det så, ja, så fungerer det sammen. Nå har vi kronprins Håkon, og det er liksom... Og så er det selvfølgelig... Vi påviler et stort ansvar på kronprins Håkon og kronprinsessesystemet Marit også. Fordi at de... Alle er vi født inn i noe, og det er liksom sånn... Jeg synes det er veldig viktig, for ofte så sier man sånn at ja, stakkars er født inn i det, eller født inn i datt, på en måte. Også rundt de kongelige. Det var en stor bør å være født inn i, og... alltid må være offentlig og rundt det. Og så var det kong Harald som sa det i en tale til Ingrid Alexandra. Ikke akkurat sånn spesielt nå, sikkert, for jeg har jo ikke den foran meg. Men sa at alle er jo født inn i noe. Som sa til sitt barnebarn. Og så hennes kongelige høyhet, som vi sier når vi er på slottet. Ingrid Alexandra. Men så er det, som, så er det hva man gjør ut av det man er født inn i. Det var konfirmasjonstalen, den synes jeg var det var noen avsnitt i den konfirmasjonstalen som er egentlig veldig gode, som egentlig også er veldig allmennmenneskelige, for vi er født inn i ulike skjebner av alle, og hennes skjebne er jo da å bli med monark, ja, på et tidspunkt. For det står det i strid med at vi sånn, i et sånn globalt perspektiv, at vi tenker at vi er født frie, vi er født til å gjøre hva vi vil, men at vi er, er det det han mener, at vi er født inn i noe, om det er da på en måte en nasjon, en kultur, en familie, er det liksom det på en måte at vi er alle født inn i noe? Ja, og da er det litt opp til oss selv hva vi gjør ut av det, da. Og så tror jeg sånn som, på grunn av, jeg snakket om pliktetikk i sted, liksom litt på grunn av at, jeg tror litt, for når vi tenker på plikt i Norge, så tenker vi litt sånn, den harde utgaven av lekmannsbevegelsen som vi ser, har du sett Oljelandet? Nei, jeg har ikke det. Nei, for der, er liksom, der blir liksom pinse, det er ikke pinse, men lekmannsbevegelsen, det er den liksom harde utgaven, da. Ok. Ja, altså av den liksom bare plikt og ikke glede og skyld og synd. Deler av den blir... Vet, jeg tror jeg former oss litt med ordet plikt, at vi ser på den, her, hans, liksom den negative delen av Hans Nielsen Hauge-plikten, liksom. Som har blitt karikert, hvis du tar en øl, så går det til helvete. Så det er litt sånn, Ole Hallesby. Men det er noe, altså samfunnet vil ikke fungere uten en viss grad av pliktfølelse. Altså, hvis ikke jeg føler litt plikt, eller du føler plikt for kona di, eller plikt for det, for noen så vil jo alt bare bli anarki. Så jeg tror vi er litt redd for ordet plikt noen ganger, men og det er selvfølgelig litt sånn plikt hos Ingrid Alexandra. Det er født inn i en plikt. Men så er det også med de pliktene, så kan det føles en del gode, da, så er det å definere det, klare å definere sin rolle og sitt rom, da. Og så er det jo, i hvert fall jeg, og det har jeg også vært så heldig for at du har sagt til henne, at jeg er glad for at det ser ut som at hun kommer til å velge å ta på seg den rollen for oss. For det er et samfunnslim, sånn som det fungerer nå. Men en plikt som jo da virkelig er sånn tabu å ikke følge, er jo det å skatte. Ja, i Norge er det det. Den plikten der er vi ganske dydige på, da. Ja, det er helt utrolig, egentlig. Jeg synes det er helt utrolig. Ja. Det er jo et tegn. Og jeg tror jo at den
enorme skatteviljen vi har i Norge. Reelt sett veldig stor skattevilje. Den henger sammen med, og det noe av det som forundrer meg mest i debatten om innvandring. Fordi at hvis man skal ha så stor skattevilje, så krever det en stor grad av fellesskapsfølelse. Og jeg har jo tro på nasjonalstaten som styrings- og rammeverk, og jeg ser på nasjonalstaten som den svake sværen, det jo liksom litt sånn spissformulert da, at vi løfter hverandre, og at når for eksempel en person som tjener 2 millioner da, og den siste millionen så tar staten nesten 50% av det du tjener, og så fordeler vi det ut igjen. Synes du det er akkurat passe satser her nå på toppskatt? Det er høyt da. Ja. Jeg har ansvaret for det, så jeg kan ikke skylde på noen andre i hvert fall. Så det kan jeg i hvert fall ikke gjøre. Og jeg mener at det er grunnleggende bra da, at på toppen der, det kalles trinnskatt, vi kaller det nå, så betaler du veldig høy andel av det du tjener til fellesskapet. Og så får du da tilbake en ting. Men det skaper en veldig stor grad av fellesskapsfølelse. Eller det fordrer mye fellesskap. Alternativ til den fellesskapsfølelsen er jo at du bruker de penger på lokalsamfunnet, familien, foreningen du er aktiv i, veldedighet. Og det er jo mer enn det som vi ser mer og mer i USA, at du klarer ikke å bygge det, ikke som stat, da. Det er jo veldig forskjellig internt i USA også. Men den der å ha den nasjonalstatstenkningen vår, der vi har en så stor grad av villighet til omfordeling, den krever fellesskap, og derfor så må vi hele tiden jobbe med norsk språk, norsk kultur, historien, at vi har en del fellesarenaer. Derfor forundrer meg noen ganger at de som er mest ubekymret for veldig stor innvandring, er også de som er mest for omfordeling. Fordi hvis vi ikke lykkes integreringspolitikken over tid, så blir det dyrt. Ja, det blir dyrt. Og da vil også tid, hvis man ikke kjenner hverandre, så tror jeg over tid så vil også viljen til å betale skatt gå ned. Ja. Hvis du er nytteetiker, hvis du bare tenker mest mulig nytte, så kan jeg forstå, altså menneskedivisjonen, tenker, jo, innvandring har få problemer, for det er bare at i sum så blir det mer nytte. For liksom folk, altså for mennesker, altså folk får det, det er liksom lite bekymring, altså folk, det er helt sånn liberalistisk tenkning, alle kommer, og så får de klart så godt de kan. Men hvis du tror at et samfunn med for store forskjeller skaper konflikt, at det kan gjøre at viljen til omfordeling blir mindre, så bør du være mer opptatt av å lykkes med integrering. Og det er et av de veldig vanskelige temaene når folk er så mobile, og vi har så mye kunnskap som vi har nå, det er hvordan klare å takle folkevandring på en måte som gjør at vi fortsatt klarer å ha fellesskapsfølelse til fellesskapsinstitusjonene, sånn som vi har klart i Norge, og som er en suksesshistorie. Men det å diskutere de temaene i seg selv kan ofte være vanskelig, for at man da vil bli sagt at hvor slags grenser går akkurat der eller der, ja. Er det preget av rasisme, er det fordommer, ja. Men jeg tror bare at vi må huske at samfunn er et veldig fellesskapsprosjekt, og det er i hvert fall sånne samfunn som Norge har, der vi omfordeler så mye som vi gjør, så vi klarer å opprettholde det, så må vi hele tiden jobbe med å bygge nye fellesskap, og derfor så er egentlig noe av den største oppgaven for oss som er politikere nå, er å hele tiden bygge fellesskapsfølelse. Og det var blant annet Jan Bøhler som var her den siste uke da. Et av liksom hans store prosjekt er å bygge nye fellesskapsfølelser. Villig til omfordeling, som jeg er veldig opptatt av. Vi vil jo i lys av å være veldig skattepliktige og lydige, også da desto veldig opptatt av rettferdighet. Og når vi ser da urettferdighet da spille seg typ med pendlerboligsaken i Stortinget, eller folk i maktposisjoner, eller folk i finanssektoren, whatever da, greier å karre til seg penger eller som ikke skal ha, eller at det blir sløst et eller annet sted, så ser vi liksom, da våkner folk med et sinne, og de størrelseordene trenger ikke å ha noe bety. Det er liksom, det er bare den urettferdigheten kikker inn, så er det bare som et resultat på sløseriombudsmannen da. Man ser liksom bare hvordan det på en måte rocker ved vår, altså både liksom, kanskje i the long run, den skatteviljen, og den som vi har, til at hvis vi ser for mange sånne urettferdighetseksempler, og til at systemet ikke fungerer, så blir vi også disintensivert til liksom til å fortsette med det vi gjør i Norge nå da. Ja, det tror jeg, og det er kjempeviktig, og sånn, for noen ganger i sånn som i den rollen jeg har nå, så
flytter du på veldig store beløp. Og det som kan oppfattes som ganske små beslutninger, er egentlig en enorm beslutning for den det angår, og det er store beløp, pengebeløp. Men jeg prøver å minne på meg selv og andre på altså, hvor mange sykepleiers skatt er det vi bruker på dette prosjektet. Mm. Eller radioreporter eller altså, over til folk da. NRK bruker vi TV-lisens. Mange lisenser er det vi bruker. Jo, det er jo egentlig noe det samme. Ja, men det er ikke sant. Hvis jeg ikke husker helt feil, så tror jeg at Nord-Norge samlet norsk befolkning og betaler noen av 40 milliarder i skatt. Hvis jeg ikke husker helt feil. Ja. Ja, for et år da. Mm. Så hvis du da tenker, altså, alle de folka, det er det her koster. Mm. Og det har betalt i skatt. Så derfor så er det veldig skummelt å si at det her koster bare 500 000. For det er da flere personer som har jobbet med vanlige inntekter, som har jobbet et helt år. Mm. For at de 500 000 der er i skatt, som jeg er så privilegiert. Ikke alltid jeg føler meg privilegiert, noen ganger synes jeg det er veldig slitsomt, fordi du må ta valg, du vet er, så det er både privilegium, sånn er det jo. Mm. Er det privilegium, så er det nesten alltid en bakside da. Og derfor så er nettopp det med respekt da, for skattepenger som du tar opp nå, er kjempeviktig. Skal også den viljen til å betale skatt være til stede? Da kutta jeg et par resonemang. Mm. Men vi må klare... På grunn av at altså, høye oljeinntekter, så kan folk tenke at det er bare en million eller bare en milliard. Mm. Men det er en eller annen da, som har betalt de penger i skatt. Men nå skulle jeg snakke mye lenger for å dra til tårn til resten av gang. Men det kunne jo... Jeg tenkte litt på det her med liksom, de her veldig kostbare byggeprosjektene, samferdsprosjektene, som jo skrives, og du er, uttaler deg stadig om nå. Du sa jo nå nettopp at det liksom, var det NRK, tror jeg? Det var liksom jordete, dekadente byggeprosjekter og sånt. Ja. Men er det at du liksom, dere har satt, og det må jeg bare si, det er skryt fra både Are Søberg og meg, som, altså Are Søberg som er sløseriombudsmann. Vi hadde en liten pep-talk før jeg møtte deg. Så det er veldig skryt for at liksom, det er endelig noen politikere som har liksom, dratt opp på håndbrekken og liksom, virkelig begynt å liksom, se og snakke om dette, at vi må faktisk spare inn på offentlige budsjetter. Og det er jo liksom, noe vi, i hvert fall de to, og mange flere har liksom etterlyst hvorfor er det så vanskelig som å spare og kutte ting, men nå skjer det jo tydeligvis veldig mye gjennom deg, Ola Bortmo i det siste sånn, men er det her liksom noe dere har bevisst liksom tenkt lenge at disse her tingene her, når vi kommer da i posisjon, så må vi kutte ned på disse prosjektene som Erna liksom har bare satt liksom ut i livet, eller er det bare sånn noe som et gunstig sted å kutte for å få finansiere noe annet? Det er så, selvfølgelig litt begge deler da, ja. Som hele livet er egentlig. Men vi jobbet med det fra dag én. Altså det her var det med offentlig bygge, store statlige byggeprosjekt begynte med, eller vi da, når vi kom inn i regjeringen med en eneste gang. For at vi mente at vi må klare å spare penger på det. Så det. Og det var et lang jobb og mye, mye, mye jobb før vi kom til de her vedtakene som nå har blitt synlige. Mm. Og så må vi snu en kultur, for det har vært en kultur, det har vært en politisk kultur i Norge, så skal du være vellykket politiker, så skal du bevilge en million til. Mm. Det har vært hele kulturen. Og også det å sette i gang mye store statlige byggeprosjekt, da har du måte vist at du er handlekraftig. Og det er vår analyse, og det har gjort at man også har vært for lite kritisk til hvordan pengene brukes i de prosjektene. Mm. Regjeringskvartalet er et sånt eksempel, fordi at for eksempel, jeg lurer på, det var ikke etter stedet, når man tok beslutningen om å lage en sånn ventilasjons- og varmesystem, at man skulle ta vann fra Oslofjorden, ja, og så transportere den gjennom Oslo sentrum, sikkert det mest krevende stedet i hele Norge, å transportere vann. Mm. Altså, hvis jeg tenk hvor krevende det er, altså forbi spikerskypa under Stortinget, det er helt utrolig krevende sted å lage noe sånn. Det da, var da man i utgangspunktet tenkt skulle koste 1,2 milliarder, eller 1200 millioner. Jeg får kritikk når jeg sier det noen ganger, da, men det er bare for å illustrere hva det faktisk er. Mm. Det var litt over det, og nå ligger det an til å sluttregningen blir på 2440 millioner, tror jeg. Ja. Eller 2,4 milliarder. Altså, men... Hvorfor går alt? Vi spurte folk om det. Mener du at det er riktig at vi bruker 2,4 milliarder kroner på et veldig moderne ventilasjons- og varmeanlegg for regjeringskvartalet, eller mener du ikke? 95%, nei, 99, hadde sagt, nei, det mener jeg er uklokt. Mm. For heller da bruke litt mer energi, da. Men det er en sånn litt sånn fartsblindhet da, og det var det jeg kalte dekadent da, ja, å velge den type løsninger. Og så kalte jeg det også dekadent, og gjør det til to sider av samme sak, men altså at det jeg synes det er rart at man har valgt den type løsninger. Hvorfor sprekker budsjettene så sinnssykt og som med milliardbeløp, og så hva er det liksom at ting alltid går over budsjett? Hva er det som går gærent?
at ambisjonene er større enn han er villig til å ta en realistisk debatt om hva det egentlig koster når beslutningen tas. Altså det tror jeg veldig ofte skjer, at man har så lyst på å få det gjennomført, så at man prøver å få alle kostnadsanslag til å bli mindre enn det man egentlig ønsker, og så setter man det i gang. Og på regjeringskvartalet så tror jeg det bare hver beslutning har tatt hverandre. Og når jeg sa det med... Ta det, men jeg har ikke fått kvalitetssikkerhet før jeg kom hit, men altså, siste anslaget på regjeringskvartalet var jo litt over 40 milliarder i fjor høst. Mm. Og som jeg sa i sted, samlet skatt for alle som bor i Nord-Norge på et år er 1,42, tror jeg. Okay. Det må jeg bare ta litt... Ja, vi tar det med et... Ja, så, men ta det med alle de forhold. Ja. Men det, poenget mitt er at det er et enormt beløp da, som skal betales inn der, og vi må... og det håper vi klarer å snu den kulturen. Det er bare regjeringskvartalet er en podcast i seg selv. Altså det er jo, jeg har jo et spørsmål her, som jeg delte faktisk opp i to spørsmål, for jeg skrev først, burde det vært en omrunde på beliggenhet med regjeringskvartalet? Så skrev jeg om til, burde det vært en omrunde på regjeringskvartalet? Ja, nei, så det er... Nei, det der prosjektet i regjeringskvartalet, man går virkelig gjennom og ser hvordan det blir som det blir, altså hvorfor... Jeg tror på en måte hver enkelt beslutning tar hverandre, og så til slutt så bare blir det den prisen man får. Men vi har ikke vært ferdige med å gå inn og se på hvordan vi kan klare å gjøre nye grep for å spare der. Mm. Og jeg ser bare mitt eget departement, Finansdepartementet, uten å røpe for mye, så er mitt inntrykk at de som har eid prosjektet har mye større ambisjoner for opppussingen enn de som er i bygget. Sånn at prosjektet får sitt eget liv, så det er nesten ikke de som er i bygget nesten ikke kjenner seg igjen i hvorfor skal det være så store ambisjoner om opppussing, det funker ganske greit som det er, men det blir så mye sånn driv og sånn prosjekteierskap, men det er et stort ansvar for oss som styrer nå, altså prøve å få det her nedskalert og få det litt mer dempet, men så må vi ferdigstille de bygget som allerede er, for hvis ikke så vil det være altså, vi kan ikke ha sånne sånn som det er nå, så er det, nå bygges det jo, så de bygget som bygges må jo bli ferdig. Det er jo det er sånn, ingen konsekvenser eller for hvem er det som... Det er altså tenkt sånn beslutningstagerne som får det gjennom, som at de skal på disse rammene. At liksom, så er det litt fire års, skal vi si, som du er inne på, som en bra ting i norsk politikk, men det er jo også sånn type, det skaper jo en sånn type litt sånn lett ansvarsløshet, sånn at det kommer noen andre fire år etter som må ta den bøgen med som forsvare ting og så videre, og så står du helt home free på at du trenger ikke å forsvare noe, det er ikke noen konsekvenser for de beslutningene som tas. Denne. Nei, liksom som Borten Moen også, det er ikke noe sånn... Han blir jo ikke superpopulær av å gjøre det han gjør nå. Nei. Men det er jo riktig, for det der å klare å få ting mer inn i, at man bruker de penger man har, ikke bruker mer, det er jo egentlig det som er oppsummert. Og selvfølgelig så er det krevende, fordi at man har hatt egentlig en generasjon politikere der vi alltid kunne øke, og da har hatt få den type, men jeg tror, eller tror jeg er helt sikker på at det er helt riktig og nødvendig. Og det er også på en del andre offentlige byggeprosjekt, så må vi klare oss å få mer kostnadskontroll. Men det er et dilemma, som du sier. Altså, det er noen som vet det, andre som må rydde opp, andre som får... Noen må kutte. Noen må kutte, andre får ansvaret. Og det kan også... så vi må gå gjennom... jeg må tenke mer høyt enn litt senere, for vi jobber så mye med det. Så derfor så kan jeg ikke tenke så mye høyt som jeg har lyst om hvordan få mer kontroll på store statlige byggeprosjekt. Men jeg synes det er viktig å påpeke, altså på en måte sånn som du gjorde også i NRK, at det er jo sånn den karusellen med byggeprosjekter og samferdsting som Erna satt i gang med liksom å skryte av det, og liksom på at nå bruker vi masse penger, og så kan man si at ja, dette er investering for fremtiden også. Jeg synes det er viktig å påpeke liksom at hva forgjenger og type har satt i gang at nå bremser vi, for vi mener det er uforsvarlig pengebruk. De tingene der synes jeg er veldig sånn, på en måte bra kommer opp, da, for det er så utrolig, jeg tror folk har sett seg leie på at liksom, det er så utrolig mange ting som må kappes om, og liksom si at man har fått mer penger inn i sitt departement, sine budsjetter, at det er litt man skryter, at man som, vi har fått det masse. Det var sånn, har du ikke den der Anette Trettebergstuen som tullet litt med at liksom alle regjeringen var budsjettvinnere nå, bortsett fra Ola Borten Moe, som skulle bruke mindre penger. Og det er, liksom sånn, det er jo det egentlig vi folk vil høre. Det er kjempebra at faktisk man kan bruke mindre penger og effektivisere. Det er jo det egentlig de fleste av oss vil høre. Ikke hvis man skal pumpe sin mer penger i akkurat i min interessesfære. Da. Nei, og det er veldig sånn skummel. Og det, jeg tror også det er veldig viktig for eksempel sånn som på bistand, da, som Norge har en lang tradisjon på. Minefelt. Ja, men jeg sier to setninger om det. For jeg tror de som er mest for bistand bør være de som er mest opptatt av å ta kritisk gjennomgang av pengebruken. Ja.
Og det som er skummelt med sånne prosentmål, sånne, som man har på noen ting, at man, liksom, målet er å bruke 1%, det er at man på et tidspunkt kanskje ikke har nok debatt om hvordan brukes, hvordan kan, er det dette som gir mest effekt? Og da misforstås det noen ganger som at det er et angrep, for eksempel hvis noen stiller den type spørsmål, på at Norge skal, med sin overskudd skal bruke penger på bistand. Jeg mener at det er de som er de sterkeste forsvarerne, det er de som er mest opptatt av å få kritisk debatt, for det gjør man de prosjektene som tåler dagens lys, er de som da over tid vil vinne mer og mer fram. Men det der er en debatt med mye sprengkraft, for at det, jeg tror det er noe det pirker borti for dårlig samvittighet. Altså det er mye sånn skam, altså det er masse ulike følelser som dukker opp. Men det er alltid skummelt med store offentlige budsjetter som ikke, der det, der det blir svart-hvit. For det er ikke svart-hvit. Man ser jo at det er både gode og dårlige prosjekter, og da man diskuterer hvorfor det har blitt som det har blitt. Det er vanskelig å gå til valg på liksom, å kutte ting også, ikke det? Det er veldig mye lettere å si at vi skal sørge for at dere får altså, dette, ja. Og dere. Altså det er jo vanskelig ting å kommunisere da. Ja, men så er det litt sånn politikkens jobb, og det er krevende nå, men nå er jobben, men jeg da er jo, vi må jo, hele målet er jo at folk skal få det litt bære. Og da kan jeg ikke tenke alltid være bære at du skal kjøpe en ting til, men kanskje at du skal ha ja, litt mer fritid, eller så. Ja. Så det, liksom, det ligger liksom i dynamikken at du skal prøve å gjøre samfunnet litt grann bedre hele tiden. Men det er ikke sånn at det alltid større offentlig pengebruk er bedre, og jeg har en historie som på en måte preget meg veldig, da. Du får bare til å stoppe meg hvis du... Når har du hard exit for øvrig, sånn tenker jeg for deg? Fire. Ja, fire blank? Ja, for jeg tror jeg skal bare sjekke, for det er så utrolig mye som skjer i dag. Skal jeg sjekke livet på telefonen min? Ja, da sjekk det kjapt, så da vet jeg når jeg skal... Ja, det er helt strålende. Jeg tror jeg er på å stå i butsida, da. Ja, det er helt perfekt. Ja. Jeg var skuffende at ikke PST kom opp i studiet. Har de ringt deg og snakket med deg, eller? Nei, de har ikke ringt meg heller. Nei, det var skuffende, lite, så er de så trygge på at liksom... Ja, men PST er ganske flinke, de ringer dit, de tenker at det kan være litt skummelt. Men kanskje de har gjort en mye bedre sånn research, så ikke jeg har lagt merke til en gang. Nei, men det er de jobber... Jobber du skjulte? Nei, ja, men ikke si for da får alle konspiratorikere bekreftet av tesen sin. Jeg tror de jobber veldig åpent og trygt, ja. Men jeg skal bare si at det med Jon Hustad, han snakket jo med Erik Solheim en gang, han var i podcastet, så nevnte han her at han hadde, Erik hadde sagt til han at et frivillig kutt i bistand vil få Solheim til å bli sett på som en svak minister. Og det er jo også sånn der, litt den her, ikke selvutydeligheten, men det er jo sånn, er det noe, politikere åpenbart er opptatt av, så er det makt, men også det er jo dette her med arv, eller legacy, det heter på engelsk, at på en måte, hva blir sagt om deg etter at du har vært liksom, den ministerperioden din, så vil du gjerne kanskje utrette ting og gjort store ting. Ikke liksom stått som en sånn, at budsjetten din ble færre, og du skrumpet inn og liksom gjorde ting mye vanskeligere. Nei, det tror jeg har litt med den fantastiske velstandsveksten vi har hatt i Norge. Altså, hvis det går en del andre land, så tror jeg det, ut at jeg er god nok... førstehåndskunnskap til det, men klart at altså, hva er egentlig handlingsreglene? Jo, det er gradvis innfasning av oljepenger. Altså at vi skal bruke litt mer hvert år. Det er jo egentlig det det er. Ja. Vi får enorme inntekter, så vi putter inn på et fond, og så skal vi gradvis bruke mer. Men det blir, altså, oljepengene blir så stor formue nå at den handlingsreglene er jo nesten blitt vi kan ikke bruke så mye. For da blir det fort. Da kan vi bruke. Og så poenget er at hvis vi bruker altså, det er jo egentlig ganske i stort så er det jo ikke så vanskelig som man skal ha til, det er at hvis vi bruker veldig mye penger, oljepenger på offentlige budsjetter så klarer vi ikke å løse alle andre oppgaver, og da må vi gjøre mindre andre ting. Da går for eksempel renta opp som gjør at du får mindre opppussing, altså for å sette det litt sånn enkelt da. Og det er jo det som er nå, men handlingsregelen har gjort at vi bruker mer og mer oljepenger, og det har gjort at det er klart at nesten hver statsråd i Norge i de siste 30 år 20 år, har kunnet øke budsjettene. Og det gjør man også, hvis man bare kan bruke mer og mer penger, så kan man også bli mer ukritisk til hvordan pengene brukes. Og det er jo det vi går inn i nå, fordi at vi er så heldige, vi er fantastisk heldige med at flere og flere lever lenger og lenger. Og når folk lever lenger, så blir det også litt dyrere. Men det ønsker vi jo, at folk skal leve lenger. Så en del av de der kjerneoppgavene i velferdsstaten blir viktigere. Og det har litt på tida vi lever i også, fordi at vi, forsvar blir viktigere. Det er jo egentlig ingen som ønsker at forsvar skal bli viktigere. Men det er akkurat som du ønsker jo egentlig ikke å betale brandforsikring på huset ditt. Men det gjør det jo. Hvis du er lur da, så betaler du brandforsikring. Det samme med forsvar, det er litt av brandforsikringen vår.
Så sånn forsvar, politi, helse, mat, en del av det grunn, at folk med gamle skal kunne ha det godt så lenge som mulig, pensjon, det de grunntingene da, som vi har bygd egentlig over tid. Så, pensjon som kom i 67 og sånn, fra folketrygden, altså, som har klart å bygge, det å ta vare på de her grunnkjernekvalitetene, pluss kjerneoppgavene til staten, som med trygghet og beredskap, som vi har testet oss veldig på de siste par årene, det blir viktigere, og da er det noe annet som blir mindre viktig. Det er kanskje litt, sånn, litt fremmed i norsk politisk debatt, da, for det har vært liksom sånn, hatt muligheten til å gjøre alt. Men, og så ser vi at snittalderen kommer til å øke, det kommer til å bli flere pensjonister, det kommer til å skje mange gode fremskritt som vi ønsker, og det kommer til å være dyrt, men det er vi glad for. For det er noen, noen fremstiller liksom sånn eldrebølgen som negativ, for eksempel. Det er jo ikke det. Det er ingen av oss som har lyst på å dø når vi er 72. Eller kanskje noen, men altså de fleste av oss har jo lyst på å leve lange liv og ha besteforeldre og sånn. Og, og da må vi prioritere de tingene høyere. Det er liksom en, det er jobben vår da. Ja, for noe, og kjernestaten, altså hvis du blir syk for eksempel, at du får medisiner, at, at det er i bunn og grunn en gratis helsevesen, det er jo et enormt gode. Men til alle disse samferdselsprosjektene og sånn her, hva, er det noe spesifikt altså, som type at, som dere, som ja, ta deg og Ola Borten Moe i spissen her da, så, altså, hva er det, er det, er det for å flytte penger over på noe annet som er mer prekært akkurat nå, sånn som forsvar, at vi som setter håndbrekk i disse her store prosjektene som koster enormt mye og som bare sprekker så det griner etter over hele fjøla, men er det for å liksom finansiere andre ting, eller er det rett og slett bare at jeg kanskje spurte meg, jeg vet ikke om vi kom helt frem til det, men altså om er det for å, er det selv for at vi overinvesterer, at vi pøser for mye skattpenger inn i feil ting? Jeg mener at det skal være begge deler. Altså, det er begge deler at du kan prioritere noe opp, så må du prioritere noe annet ned. Prioritere det mindre, som egentlig har vært norsk politikk. Da. Og så er det den andre respekten for offentlig pengebruk. For det som er syn på skatt, da, som vi var inne på i sted, det er jo et mål, altså skatt har en kostnad. Altså det er en kostnad for folk å betale skatt. Så det er jo et mål at vi har så lavt skattenivå som mulig for å finansiere de fellesgodene vi skal ha. Yes. For, for det er noen ganger som får inntrykk at det er et mål i seg selv å ha høyere skatt. Mm. Det er jeg grunnleggende uenig i, men det kan være et mål å ha høyere skatt for noen, for det er man kan gi lavere skatt til andre for å ønske omfordeling, et samfunn med mindre forskjell, eller det kan være et mål, for eksempel at du innenfor visse næringer har litt høyere skatt for at du ønsker å bremse det for at du skal fremme andre næringer. Den type, at du bruker skattesystemet til å nå ulike samfunnsmål. Men skatt i utgangspunktet er jo en kostnad. Så det, jo, det å tenke at det er høyest mulig skatt, for eksempel, er et mål, det er jeg grunnleggende uenig i. Og så er det, nå er det en som lytter på døren, jeg vet ikke hvem det er, det er ikke PST, det var en nabo. Er det PST som går ut der? Det var kongen, nei, nei. Så prøver du å høre litt utvikling. Bare. Nei, men det var bare, og det er forstått, så det er viktig at man husker på, synes jeg, da, i debatten. Spesielt når, sånn som jeg, som mener at det er rett å ha et høyt skattenivå for å finansiere en del fellesgoder, så vi alltid husker på at det har en kostnad for de som betaler skatten, altså for deg eller for meg, eller for den lille bedriften, eller for de som skal ta moms. Eller, altså, det er en del av spleiselaget. Og så, og der er det liksom den der, litt den tradisjonelle holdningen at det her er statens eiendom, du gikk i bort statens eiendom, du skal være nøktern, litt den klassiske norske embedsmannstradisjonen, at den skal være litt forsiktig. At, men det er derfor jeg tror også folk reagerer på sånn, siden det er ofte små beløp, sånn juks med reiseregninger for eksempel. For det er liksom fellesskapets penger. Ja, eller kulturråd og sånt. Så folk blir jo mer hissige på kunstnere som får tildelt millioner enn for eksempel at Fornebubanen sprekker med milliarder. 20 milliarder. Ja, for det blir ganske symbolikk i det. Men sånn er det ofte i politiske debatter også, at små saker skaper mer debatt enn store. For det er lettere å forholde seg til også. Ja. Så sånn er det i regjering, sånn er det i storting, sånn er det for et kaffebord. At det er liksom en milliardbeløpene noen ganger forsvinner, altså millioner diskuterer vi. Men det er, jeg mener det er en sunn norsk holdning, da, litt den der, at du skal snu litt på krona noen ganger og være litt bevisst, ikke minst når du bruker andres midler, da, som du har muligheten til å gjøre som statsråd. Men er det noe av det, liksom det du har snakket om nå, som dere står midt oppe i liksom de her budsjettsamtalene nå? Kan du si noe om det? Altså, for det har jo skjedd jævla mye ting bare i dag. Ja. Så det, kommer du fra budsjettsamtaler i dag og hit nå? Siste
Nei, ikke i, ikke i regjeringen, men vi jobber jo med budsjett samtidig. Det veldig mange privilegium som finansminister og nestleder i regjeringen, at du inne i veldig mange ulike temaer på en dag. Mm. Ja, så at det sånn, og det et veldig privilegium, og så det så mye flinke folk som hjelper deg, så at du, du inne i mye forskjellig, ja. Og nå du det såkalt RNB, eller revidert nasjonalbudsjett, behandles i Stortinget akkurat nå. Mm. Så det den ene diskusjonen som går denne uka her. Og så jobber vi også nå med statsbudsjettet for neste år, så det har også et møte. Vi har hatt møte om begge deler i dag faktisk, både revidert nasjonalbudsjett og statsbudsjettet for neste år. Så vi jobber ganske mye med statsbudsjettet for neste år nå. Og der det jo blant annet skatt, da, for at det må være gjennomtenkt. Hvis man skal gjøre justeringer og endringer, så bør det være sånn at man... For eksempel det vi gjør på, som skapte litt bråk, jeg varslet det her med å endre beskatning av elbiler. Mm. At det skal være moms på elbiler over 500 000. Grunnen for at jeg varslet det i Levi, da, varslet det i reviderende nasjonalbudsjett, er at før så har sånne ting alltid blitt varslet i oktober når statsbudsjettet kommer, eller i hovedsak har blitt varslet da. Mm. Og det skaper så brå endringer for folk. Så det er noe at da vet folk da, som nå kjøper en bil som koster 700 000, da, for eksempel. Da har du... Da bør du ha god råd. Hvis du kjøper deg en bil som koster 200 000, da vet du at hvis regjeringen får vilja si, så blir det moms på de siste 200. Mm. Og det er noe med forutsigbarheten, og det er den gradvise kunnskapsbaserte endringen, som jeg mener at vi bør prøve på. På flest mulig ting så bør man tilstrebe at folk i hvert fall ikke får sånne brå endringer da, som er vanskelig å tilpasse seg. Mm. Men så er det, så det går det alltid, når du sitter og jobber med de budsjettene her, så da er det å få plassert alt på makronivå først, liksom, og så går man spesifikt inn i liksom... Ja, sånn er det egentlig. Sånn er det, det er liksom sånn, norske budsjettlogikken er sånn. Ja. Så først så har man en diskusjon om makro, altså de store tallslogikk da, på hvordan slår dette ut på... Ja, hvor mange er det som er arbeidsledige, pressarbeidsmarkedet, fare for rente, inflasjon, alle de her store diskusjonene, handlingsregelen. Du tar du stilling til alt? Altså... Først, altså, sånn som det er da, hvis du har spurt, dette er, liksom, dette er noe av det fine, for, altså, sånn som budsjettsystemet i Norge bygges opp, så først har det kalles, han har sånn budsjettkonferanse da, tidlig på året, i år, for budsjettet for neste år. Så vi begynner budsjettet for neste år, begynner vi med allerede, faktisk det første møtet for budsjettet neste år, altså i 2023, det hadde vi i desember 2021. Mm. Da hadde vi det aller første møte. Så det er ganske sånn, det er langsiktig. Og så har vi en sånn stor budsjettkonferanse som regjeringene, alle regjeringer har, sånn februar-mars. Og der, det er liksom den, det er liksom mytomspunnet at statsrådet kommer grine og sånt, hvis du har hørt sånne myter om det. Oh, ja. Ja, at folk noen begynner å grine og sånt, for at de ikke får penger sine. Yes. Ja, og det kan underskrive at det kan skje. Oh, ja. Ja, at, det, men det er bra da, for man er innelig opptatt av sitt felt, ja. Så blir man lei seg og fortvilet og gruer seg til å dra hjem til departementet sitt da, og fortelle at de fikk ikke penger. Og... Ja, men er det en bra ting altså, liksom, at man skal, liksom, altså, det er så prestisje om å få mest mulig penger til sitt departement? Nei, det kan diskutere, men det er bra at det er eierskap, det er bra. Jo, ja, ikke sant. At det ikke gir blaffen, hadde vært trist. så. Men så er det jo selvfølgelig sånn som, men det er jo... Det er viktig at man tør å kutte også, når det er riktig. Ja, ja, så... og da er det først, den budsjettkonferansen begynner først på å diskutere makro, ta et vedtak på det, og skatt da, egentlig. På, liksom på hovedtallet, hvis vi ser for oss på skatt. Og så går man da inn på de ulike budsjettområdene, diskuterer da, liksom, hvor mye penger skal vi bruke på politi for eksempel da. Eller hvor mye penger skal vi bruke på forsvar eller sykehus. Er Støre noe med på det greiene der, eller blir han bare informert om det? Eller? Han er med på det. Okay. Så i Norge så jobber vi mye, altså jeg da, eller finansministeren, legger hele grunnlaget, altså kommer forslag og lager liksom et grunnlagsmateriale for diskusjonen. Mm. Og så jobber man det hele tiden egentlig. Men så har vi selve budsjettdiskusjonen, da er det hele regjeringen. Og da er det statsministeren som er måtte møte leder og ledere, og så har jeg liksom laget grunnlaget for diskusjonen, og så er også statsministerens kontor. I Norge har vi ganske lite statsministerens kontor, som også da har forberedt statsministeren da, på hans posisjoner, og også da som leder av Arbeiderpartiet. Da. Om Arbeiderpartiet har noen sånne... spesielle ting de kommer til å prioritere høyt. Men er det derfor altså, med disse budsjettrundene nå, at liksom, som er jo nyheten i dag, da, 30. mai 2022, så er det jo at SV har åpnet for regjeringssamtaler, og plutselig vil de nå inn i regjering og sånt, og du har til og med rukket å komme en uttalelse til VG rett før du kom hit, så det har vært en jævla travel dag, da, til og med, at det er fortsatt uaktuelt liksom, å få SV inn i regjering fra ditt hold. Er det sånn? Ja.
Er det også fordi at de vil ha mer enn finger med spillet I de budsjettene som dere har jobbet fram samarbeid på? Det som en stor forskjell med å sitte i det som fordelen med å sitte I posisjon da, altså I regjering, det at du altså fordelen med å sitte I Stortinget at du med liksom på den siste delen egentlig, flytte milliarden og da synes det veldig godt og du får gevinsten. Så det en sånn mer politisk behagelig rolle. Ulempen at det veldig mye av premissene som lagt. Altså, for det et års arbeid, så mye mer premisser lagt for sånne, ja, de tyngre tingene da. Så, så det der vil alltid, for en partistrateg, så vil alltid det være en balanse. Hvis du tenker sånn neste valg for eksempel da, skal du være med på den siste liksom, finishen I Stortinget, og få en lags gevinst for det får du veldig ofte da. Mm. For da, liksom, da flytter du en halv milliard til et eller annet for eksempel da. Som populært. Eller skal du være med hele veien og legge premissene. Men da får du også mye mer kritikken for alle kutta. For du må stå I de ulike kutta. Mm. Og det derfor man har det begrepet styringsslitasje som man da får. Ja. Fordi at man står I alle mulige sånne krevende avveininger hele tiden. Og så det jo som et privatliv egentlig. Altså, de fleste når får lønn, så prioriterer han noe, og så prioriterer han ikke noe annet. Mm. Så søren han egentlig med lyst på å gå på. Han kunne godt tenkt seg å spise middag ute, for eksempel. Da. Ja. Eller, men så søren, nei, må betale forsikringspremien først. Mm. Altså, det jo ikke så gøy, men det det man gjør først. Og litt sånn det jo liksom for staten også. Mm. Altså, vi må betale det som kanskje ikke så gøy først. Da. Vi må sørge for at... sykehusene opp og går, det ikke gøy, du misforstår meg rett da. Men så det ofte de der kransekakedebattene da, eller toppen kransekaka, som ofte blir den debatten som til slutt. Ja. Men så det liksom hele bånden og alt det oppe på toppen, som må ligge I bunnen da. Mm. Og for eksempel nå, så jo det, men det har jo Senterpartiet vært opptatt av over tid da, så det jo om forsvar og mat og politi, altså så veldig sånn klassiske ting. Mm. Og det jo også litt på, eller ikke også, det selvfølgelig også mye på grunn av tiden vi lever I. Men du bekymret for inflasjon og sånt, eller? Sånn, altså at vi ikke skal... For du har liksom... Jeg vet ikke liksom, hva mediene... Sånt, vi kan ta det helt på tampen, sånn, men altså, hva mediene sier, eller hva du sier... Jeg synes det vanskelig å vite hva, liksom, hvilke politikere som har sagt hva om, og sånt. Ja. Sånn, at du har snakket om at det skal være reale lønnvekst for folk flest. Altså, for da, hvis det skal bli det, så må jo da lønnsøkningen også da gå tippe over inflasjonsnivået. Ja, så enkelt. Men er det I hele tatt mulig? Ja, vi tror det da. Ja. Altså, vi vet jo ikke, fordi at verden så ustabil. Altså, vi snakket sammen I desember, så hadde vi ikke trodd det skulle være krig I februar. Mm. Så at, men fortsatt så tror vi det. At, eller tror, altså med analysene av tallene. Altså, det er jo masse tall. Man har utrolig god oversikt egentlig, med tall I Norge. For eksempel så vet vi jo den hver tid hvor mye kort... Altså hvor mye kortbruk det ikke vet hver tid, men har en sånn ganske god oversikt over hvor altså at kortbruken høy, for eksempel. Da. Det jo et tegn på at folk bruker mye penger. Men når vi, altså, grunnen for det at når vi ser, altså for å svare litt sånn ordentlig, så lønnsoppgjøret, som nå I staten på 3,84, frontfaget 3,7, og så har det ofte litt sånn, kan det være litt lokale tilpassninger og sånn etterpå. Men med det lønnsoppgjøret vi har nå, og med den konsumprinsindeksen som vi har da, og inflasjonen vi har, så ligger den lavere enn analysen I dag, at den ligger lavere enn lønnsvekst. Når vi ser totalen av strøm og mat og klær og alt da. Mm. Men det som og grunnen, en av hovedgrunnene for det, at vi også har den der sikringsordningen på strøm, som man ikke hadde I fjor. Altså husk at strømprisen for eksempel var også ganske høy I fjor høst. Da var det ingen sånn sikringsordning på strøm, så en av grunnene blant annet at vi har den ordningen som tror at folk, det brede lag får reallønnsvekst. Det analysen da, for hvis du tar ut ordet tro på analyse, så det den gruppen mest bekymret for. Det folk med høy gjeld. Ja. For hvis du da har gjeld... Alle? Jo, Norge snittgjeld for en vanlig familie 3,4 millioner da. Ja. Så derfor så det jo, hvis, og at renta kommer til å gå opp, det jo naturlig, for nå det nesten vært gratis å låne, for grunn av at man satt renta ned så veldig mye I forbindelse med koronautbrudd I mars 2020, så da satt man renta veldig ned. Så at renta normaliserer seg, det tror jeg de fleste har tenkt da, hvis de har tenkt seg om. Men det at man ikke at renta går mer opp enn det som man tror, det egentlig den største sårbarheten. For det det som slår hardest inn I norske familiers økonomi. Og da det jo typisk de som etableringsfasen, for det jo en del som ikke har gjeld også. Så for dem så det jo ikke, men for den snittet så det 3,4 millioner, og derfor så det jo,
klare å ha en politikk som gjør at vi ikke bidrar til det, og klare å holde igjen, som ikke bidrar til å øke rentepresset. Et viktig sosialt prosjekt, for det ikke ofte sånn at familier som har 3,4 millioner i gjeld, det ikke alltid de har veldig mye annet i overs. Peter Warren sa jo det i sin siste podcast nå, at hvis reallønnsveksten kommer til å være lavere enn inflasjon, og han er ganske sikker på at den kommer til å være, så er det bare å sende regninger til regjeringen. Ja, men det hadde vært så enkelt. Kan de bare sende rett i det? Kan de fakturere staten, eller? Ja, nei, det er jo heldigvis ikke sånn. Det er jo et spleiselag. Fakturerer du staten, fakturerer du deg selv, da. Så det er egentlig sånn at... Nei, men vi får... Men dette er jo... Altså, jeg har jo ikke noe... Som statsråd så må du basere seg på de tallene du får fra SSB, fra de fremste sosialøkonomene vi har i landet, som er i Finansdepartementet, i SSB, i det systemet vi har. Og det som da legger til grunn for lønnsoppgjøret, som et teknisk beregningsutvalg, som, som har lagt til grunn for lønnsoppgjøret, som er det som er mellom partene, da, mellom LO og NO og de ulike partene. Mm. Og da er det de tallene. Og så sier vi hele tiden at det er så usikkerhet rundt det. Det er mye større usikkerhet enn det vi er vant til. Men partene da, altså LO for eksempel, som da inngikk med staten i forrige uke, eller Unio som gikk inn med staten i forrige uke, de mener jo at, og de, alle deres økonomer, mener at med det lønnsoppgjøret så ligger det an til en forsiktig reallønnsvekst. Mm. Og så er analysen at til neste år, hvis man kommer til denne her, så kan det bli en høyere reallønnsvekst, for man tror ikke at man kan få den type pris opp i flere runder, men så er det så mye usikkerhet. Det er krig, det er råvarekrise, det er mange ting som skjer rundt oss, og den usikkerheten må vi leve i, men ser vi på andre land, jeg var i London i forrige uke, Lukafé, der var det ikke diskusjon om det var pluss minus. Der var det enormt fall. Altså det, hvis jeg husker helt feil, var det 6% nedgang i reallønn. Mm. Det er diskusjonen ganske kraftig nedgang i reallønn i Sverige, i Tyskland, Italia, land etter land i Europa. Så Norge er jo på at de få landene der vi, i hvert fall partene, så analyse er at vi kan få en reallønnsvekst også i år. Og så får jo da tiden vise om det ble sånn. Men det er målet, og så må vi da, og det er i hvert fall noen måler over år, at de skal klare å få til den utviklingen. Og derfor så gjør vi også på de skattekuttene som vi gjør, så er det mot grupper som tjener under 750 000, for at vi mener det er spesielt viktig at det er der lettelsen kommer. Mm. Det høres ut som at dette er noe du kunne sagt i debatten. Ja, helt enig. Det var det kjedeligste delt. Dette kom på altså, perl på stor. Ja, så var det. Helt riktig. Ja, men det var en god avslutning. Det, altså, det er, jeg må si at å få ha deg 2 timer midt i det kjøret du er i nå, nå skal du bli plukket opp av... APST her utenfor om 4 minutter. Ja. Hvor går turen videre? Ja, nå tror jeg det går til NRK. Du skal til NRK, ja. Først Wolfgang Wien, ja, så er det NRK. Viktigste først, ja. Altså. Viktigste først. Hva er det som skjer? Men det er litt liksom oppsmørt. I de her jobbene her, så er jo målet er jo å prøve å gjøre livet, legge til rette for at livet til folk kan bli litt bedre. Mm. Det er egentlig målet. Altså for meg så er målet at det kan bli litt bedre, enten du bor på en liten plass eller en stor plass. Om du har en familie med god økonomi eller dårlig økonomi, det er egentlig målet. Og så har det vært litt sånn ekstra krevende tid nå, men jeg tror vi i Norge er blant de landene som kommer til å klare oss best gjennom denne tøffe tida. Jeg må jo bare si at jeg oppfordrer at jeg håper også det her målet mitt liksom, med sin samtale som det her, og som jeg er veldig glad for at du har lyst til å gjøre, fordi jeg har jo sagt det 100 ganger i podcasten at jeg tror politikere kommer til å snakke og oppføre seg annerledes når de er i en podcast som var i 2 timer enn er et 5 minutters radiointervju som er rett og slett slitsomt å høre på. Altså, jeg har jo hørt på et par sånne revolverdebatter, ja. Liksom, og det er sånn, man blir jo avbrutt av programlederen hele tiden, og resonemanget blir aldri fullført, og liksom, det er ganske slitsomt å høre på. Jeg tror liksom, bare håper flere politikere liksom, kanskje begynner å dyrke dette langformatet, hvor de da også kan få ut ideene sine og snakke liksom, i fulle resonemanger, og folk har veldig lyst til å høre det, og jeg tror man ikke kan gjemme seg bak noe vi ikke rakk å snakke om i dag, nemlig PR, kommunikasjonsbyrå-biten, hvor det er sånn drillede politikere. Men da har vi noe til gode. Ja, da har vi noe til gode, så kommer vi gjerne tilbake igjen. Men det her var egentlig litt sånn sunt, for at jeg møtte opp litt sånn her i dag, med liksom Alf Prøysen med blanke ark og fargestifter til. Nydelig. Ja, da ble det ble. Ja, men jeg synes det ble en superprat. Jeg håper også du som hørte på synes det var interessant, så kan vi ikke ha PR og kommunikasjonsbransjen til gode? Og det gleder meg. En sånn saft igjen. Ja. Strålende, tusen takk for praten. Veldig glad å være her.